1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du må telle du også, Andreas. Sorry. Unnskyld. Der sånna jeg helt ut, det beklager jeg. Jeg har sovet litt i natt. Vi skal synke alle tre, vet du. Jeg vet ikke hva som skjedde der. Jeg har ikke noen god forklaring. Men det er ikke sikkert vi egentlig trenger det da. Det er bare når Nick er med at vi må synke. Det er sommer, det er sol, og det er enda mer spillprat med Level Up. Vi har laget masse podcaster denne uka her for å forberede oss til litt sommerkontent, og flere skal det bli. Det kommer mye bra i sommer også. Det kommer mye, så jeg håper folk koser seg med sommerinnholdet til Level Up i år. Mm. Det blir som podcast-sommer. Men jeg tror det passer bra, fordi folk er ute og finner på ting, ikke sant? Så kan de ha ting på øret mens de finner på ting. Mm. Slipp å sitte inne og se på en skjerm. Bortsett fra når du sitter inne og ser på en skjerm med spill og sånn. Det blir jo sikkert litt spilling for de fleste i sommer også. I hvert fall for meg. Det gjør nok det. Jeg kan jo informere om at en av de tingene vi skal gjøre er at 7 av oss i redaksjonen skal sette seg ned og lage en serie som skal gå gjennom sommeren. Yes. Den er jeg veldig spent på innspillingen. Jeg skal spille inn i morgen. Og jeg vet ikke hva de andre pønsker på. Jeg vet bare hva jeg pønsker på. Så det blir gøy. Det er så mye at vi må spille inn i 2 bolker, en på dagen og en på kvelden. Ja, dette er da en serie med mini-podcaster. Så stay tuned for det. Men dette er jo den vanlige podcasten vår, Level Backup, i dag med meg, Karl Martin Oksnes, med meg har jeg Rune Fjell Olsen og Andreas Viking Bjørkhaug. Hello! Hello! Halla! Frida er borte i dag, men vi prøver å... Og jeg er back again. Vi er back again. Prøver å steppe inn som... så godt vi kan for å dekke hullet som Frida har etterlatt seg denne uka. Kan du jo informere om at både Frida og jeg skal jobbe neste uke. Så ja. Da skal i hvert fall vi to prøve å sette sammen en helt vanlig podcast neste uke. Jeg tror uka etter det så tar jeg nok jeg ferie, tror jeg. Jeg tar ferie nå denne uka her. Nettopp. Etter denne uka, og driver og klipper sammen de siste tingene som skal gå i sommer før jeg forlater det virtuelle kontoret. Så... Det blir gøy med litt ferie. Deilig å koble av litt og gjøre litt andre ting. Hvordan går det med deg, Andreas? Det går veldig fint. Jeg er arbeidsløs, så jeg skal i hvert fall ha ferie, holdt jeg på å si. Eller det føles ikke ut som ferie, da. Nei. Men nei, jeg skal jobbe med litt småting, da. Det skal jeg. Og så skal jeg bare til å si, jeg tenkte på når du sa det med å sitte inne og game i sommer. Jeg føler at sommeren var i mai. sånn værmessig, i hvert fall. Ja, det er sant. Det er sant. Nå er det bedre gamingvær her nå, for å si det sånn. Jeg tror generelt, bare sånn litt overbyggende, at kanskje det blir en gaming-sommer for mange, for det har blitt så innmari dyrt å reise bort nå. Ja. Du må være veldig bevisst på hvilket land du velger å dra til, og hvordan du skal komme deg dit, for å bruke det du normalt bruker på ferie. Mange av de vanlige feriemålene, sånn som Spania og USA og Asia og sånt, har jo blitt... svindyrt å dra til. Ja, dere nevnte en pris i går når vi streama. Hva var det for noe? Det var USA-tur, var det ikke det? Jeg hørte om en familie på 4, også 2 barn og 2 voksne som skulle til USA, jeg tror 2-3 uker, og de med flybillett og hotell, bare det var over 200 000 kroner måtte de ut med for deg. 200 000 kroner? For en tur? For en tur. Da har du vært flink til å spare, eller et eller annet, men det er ikke aktuelt for min familie i år, da. Så vi prøver å finne ut litt andre alternative måter å feire, og så markere sommeren på. Ja, fikk en litt på skatten, men langt fra så mye på skatten. Nei, jeg har kjøpt grafikkort for alle pengene jeg fikk igjen på skatten. Men det er jo en ferie, for da kan du reise ut i flotte, helt nye, ikke sant, vakre verdener. Det er helt sant. Ja, det er sånn som den der... I'm a gamer. I don't have one life, I have several. Litt den argumentrekka. For det å dra på Norges ferie også blir jo dritdyrt med en gang. Det gjør det. Det gjør det. Vi har et fint land å feriere i, men kan være greit å finne litt sånne alternative måter å bo på og sånt. Ja. Telt og... husvogn og sånne ting. Kanskje jeg skal spørre Bjørn om vi skulle tatt en tur til Svinesund. Det er en miniferie. Det er ikke så dyrt, det. Nei. Det er billigere mat der.
i hvert fall. Ja, ikke sant? Sånn sett. Det er, til og med spare litt penger. Stopper du på veikro i Norge, så er det jo fort 60 kroner for et vaffelhjerte. Jeg skulle ønske det var tull, men det... Ja, til og med Espa-boller var jo ganske dyrt. Ja, ja da. Men de er jo, de er jo branding, da. Eller, altså, de er, ja, det er branding. De er kjente, liksom. Det er vel dyrere enn vanlige boller, vil jeg tro. Eller? Det vil jeg tro. Jeg kjøpte jo sekt, nikk og undertøy og alt mulig greier. Espa-truse, ja, det er nice. Ja, Espa-truse, det er beste trusen, det. Tetris. Skyrim. Destiny 2. The Sims. Edderkoppkabal. Destiny 2. Animal Crossing. Pokémon Cola eller Pokémon Pepsi. Destiny 2. Guitar Hero. Kingdom Hearts Bohemian Boogaloo. Destiny 2. Level Ups spilleliste. Det er jo litt stille for svære gigautgivelser nå etter Shadow of the Erdtree kom ut, som det siste store spillet slash DLC-en før sommeren. Men vi har spilt litt nytt allikevel, Rune. Ja, det vil si, det er jo 20 år gammelt da. Ja, så det er ikke nytt lenger sånn sett. Nei, men nå kom det jo den der 20th Anniversary Edition av Beyond Good and Evil, kommet nå, denne uka her. Ja. Og det spillet var jeg fryktelig glad i da det kom ut for 20 år siden. Jeg husker jeg ga det en veldig sterk terningkast 5 da jeg anmeldte det og sånt. Og dette er jo en veldig spennende take på 3D action adventure-sjangeren. Du styrer jo en rollefigur som heter Jade, så hun er jo fotojournalist og litt sånn aktivist, og hun hjelper barn i nød, og planeten er i krig, og det er veldig mye kul utforskning allikevel. Og så det er et sånn utforsknings- og actionspill som ikke ligner på så mye annet, egentlig. Jeg er veldig glad i både konseptet og henne som rollefigur, og manuset og settingen og alle disse tingene. Jeg har prøvd å spille dette spillet før. Jeg tror det har kommet en remaster tidligere. Ja, jo, ja, det er det jeg sitter her og tenker, og jeg er helt sikker på at jeg har spilt en remaster av det for ikke så veldig mange år siden. Ja, og men den var ikke så veldig god. Nei. Den var en 1-1 remaster som bare de hadde liksom gjort minimum av det man kunne forvente for å få det til å fungere på moderne PC, for eksempel. Ja. Mm. Men det her har de gått inn da, aktivt, og gjort det spillbart fra frame to frame. Mm. Første timen av det spillet var helt nydelig. Og så det er mange måter å spille på her som er litt uvant nå, med måten kamera skifter vinkel på, hvor du må se på skjermen for å finne ut hvilken knapp du skal trykke på for å aktivere ting og så videre, hvordan dialogsystemet fungerer og alt dette her. Men det funker så bra, altså det flyter godt, det er lett å komme inn i, og ingen issues, altså sånn av type, dette er minimum av det man kan forvente som var i den forrige remaster-versjonen. Mm. Så dette er fullt spillbart nå på Steam, som jeg har testet den. Jeg tror den er også ute på konsolen. Jeg tror jeg så. Det gjorde meg skikkelig glad, altså. Jeg også er veldig glad i det spillet. Mener å huske, det er jo noen år siden jeg har spilt det liksom i sin helhet, men det som er veldig kult med det er at det er veldig, sånn, det er veldig søtt og charmerende, samtidig som det på en måte har litt, altså det har litt dybde også. Det har litt sånn litt tung tematikk samtidig. Åja. Ja. Ja, nei, det er et veldig sånn, som all god science fiction, så kan det jo også ses som på en måte litt mer dagsaktuell samfunnskritikk, eller en take på aktuelle problemstillinger. Og det er det masse av her. Hun er veldig sånn sosialt bevisst, Jade, og spillet i seg selv er også veldig sosialt bevisst. Mm. Har det holdt seg på det i 20 år? Mm. Har det holdt seg på den biten i 20 år? Ja, bortsett fra at ting fortelles jo litt enkelt på en måte. Også det er, spillet starter jo med en sånn nyhetsoppleser som bare rett i trynet ditt med en skikkelig dårlig nyhetssak. Også saken i seg selv er kanskje god, men måten den beskrives på og fortelles på er liksom veldig sånn ja. Så det er ikke akkurat liksom, det har skjedd ting med måten å fortelle historie på i spill de siste 20 årene. Mhm. Som jo kanskje er grunnen til at mange gleder seg da, til Beyond Good and Evil 2, og ja. Ser på en måte det konseptuelle rundt denne måten å lage spill på, moderniseres. Ja. Ja, finnes det spillet fortsatt? Si det. Ja, de har vært ute og sagt at det finnes, og det som er veldig interessant med denne remastered versjonen av Beyond Good and Evil, er at de har lagt i masse nytt. Mm. Fordi Beyond Good and Evil 2 er jo en prequel til dette spillet. Og de har lagt inn masse sånne drømmesekvenser og små greier liksom i originalspillet
som peker på en måte tilbake til det som du skal komme til å oppleve i Beyond Good and Evil 2. Så det er masse nytt her, inkludert muligheten til å få liksom litt mer insight fra de som utviklet originalspillet også, at de kommenterer litt ting og sånt. Så det har blitt mye mer på en måte enn bare en remaster. Og jeg er ikke helt sikker på om liksom, jeg har ikke møtt noe særlig av det enda, men de tuller jo litt med et spill som mange er veldig glad i da, når de på en måte legger til mye nytt og gir den en ny greie. Fordi de visste jo ikke da at de skulle lage en prequel til Beyond Good and Evil. De hadde kanskje en plan om en sequel eller et eller annet, men det visste de jo ikke, så dette er jo ting de har lagt inn nå i ny tid på en måte. Mm. Men grunnkonseptet i seg selv står jo veldig støtt da. Jeg vil jo si kjernen, en av de tingene jeg liker best med dette spillet, er at du får helt i starten et oppdrag om å dokumentere alt liv på denne planeten du er på. Du får et kamera, og så skal du ta bilder av dyr. Bare den følelsen av å gå rundt, å, der er et nytt dyr som jeg skal ta bilder av, og så frame det riktig, og så sende det av gårde, og så får du masse credits og sånt, og så fyller du ut en sånn filmrull da. Og når den er full, så får du en ny, og så blir du belønnet med en sånn perle som du trenger til oppgraderinger til skipet. Så flyten i det er veldig sånn utforskende. Jeg liker det så godt, det å ta opp det kameraet. Å, der er det et nytt dyr. Det er kjempekult. I tillegg da, så er det jo en sånn der verste, rett ved der spillet starter, hvor du oppgraderer skipet ditt, og i starten så er jo det bare en hovercraft, altså en båt. Men du kan fra starten se hva du kan kjøpe oppgraderinger til, og hvor mye det koster. Det koster jo perler da. Og helt inne så er det jo liksom spacecraft. Så du vet jo liksom at i løpet av spillets gang så vil dette skipet her kunne fly da. Bare det å få vite det i starten er et veldig kult grep. At du har på en måte et veldig sånn kult mål å jobbe mot. Og det digger jeg også. Så, det er alltid et høydepunkt i spill når du får liksom The Airship eller et eller annet i nærheten av det. Ja. Nei, så oppsummert, kjempefornøyd med å se en fullt spillbar versjon av dette spillet her nå i 2024. Det er spillhistorie dette her. Da det kom ut var det jo også hakket mer nyskapende enn det kanskje er i dag. Men dette er et viktig spill også. Dette er et spill som tok spillmediet skikkelig på alvor i en tid hvor mange andre kanskje ikke gjorde det. Og prøvde å tenke litt nytt, og prøvde å liksom gi spillerne litt mer modne, sofistikerte opplevelser, ikke sant? Ja. Veldig godt eksempel på når Ubisoft var veldig på ballen ved å prøve nye og kreative ting. Ja, det er sant. The Golden Age of Ubisoft. Rett og slett. Ja, jeg er spent da. Hva skulle du si, Karl? Nei, jeg føler at dette er et spill jeg egentlig burde gå tilbake og spille, for jeg misset det da det kom. Og litt sånn som Psychonauts, som jeg går tilbake til. Ja. Det føles som et sånn type spill som man burde på en måte ha fått med seg. Egentlig ganske god sammenligning. Ja, det er egentlig det. Ja. Det siste jeg vil si om dette og Beyond Good and Evil 2 er jo at det har jo vært i litt sånn her development hell, egentlig. Michel Ancel, som jo er den kreative hjernen bak Beyond Good and Evil, han har jo sluttet i Ubisoft og er ikke involvert i Beyond Good and Evil 2 lenger heller. Ok. Og mye usikkerhet rundt hva de skal gjøre. Men det som er på en måte linken da, mellom disse to spillene, er jo at Jade har jo en del folk rundt seg som er betydelig eldre enn henne. Og dette er jo noen av de rollefigurerne du skal møte i Beyond Good and Evil 2 som yngre. Så Paige for eksempel, som er den grisen hun har med seg hele tiden, på en måte litt beskytteren hennes, en litt sånn farsfigur, vil jo være veldig sentral da, i Beyond Good and Evil 2, men det er også andre rollefigurer. Og uten å spoile for mye, så er det et eller annet med liksom moren til Jade og sånt, som også kommer inn som en ny greie her da. Så veldig happy med det spillet her også. Det var kjempegøy å spille igjen. Jeg blir giret på å spille det igjen selv. Betydelig. Jeg blir giret på å spille det igjen selv. Ja, fordi jeg var så skuffet over den forrige versjonen. Og det var sånn, dette er ikke det spillet jeg husker. Men dette som jeg spiller nå, er det spillet jeg husker. Nice. Og det ble jeg kjempeglad for. Kult.
Is that my cue? Ja, jeg skal bare nevne også at jeg har levert anmeldelse av Still Wakes the Deep til NRK. Ja. Kult. Så den kommer nå hvert øyeblikk. Det var en veldig gøy anmeldelse å skrive. For det er noen spennende linker der, hvor også de gutta på gulvet sitter jo i restauranten der og snakker om fagorganisering, ikke sant? Og du har sjefen der er bare opptatt av profitt og bare presser arbeiderne gjennom umenneskelige arbeidsforhold og bryr seg ikke om at det er i fare og nei, vi skal bare ha penger liksom, finne den oljen. Et horrorspill om spillbransjen. Hmm. Ja, for det føltes litt sant. Det føles litt sant som en kommentar på det, og det er veldig in your face, og jeg digget det. Jeg synes det var kjempekult. Hmm. Og så til slutt vil jeg også bare nevne at nå går jeg og teller dager til Angerfoot, ja, som kommer neste uke. Ja, kult. Jeg har begynt å lage en liste, fordi dette er sånn der, Angerfoot er et sånt spill som tar opp litt en tråd med hvordan man kan bruke spill til aggresjonsterapi. Ikke sant, at det å gå ut og skyte ting og masse action og slå på ting og sånt kan være litt bra da, for å få ut innestengte følelser og sånne ting. Mm. Så jeg har begynt å lage en liste, jeg skal ikke si hva som står på den lista enda, men ting som irriterer meg. Ja. Det er kjempegøy, jeg kommer på nye ting hele tiden liksom, så jeg lager en ting som irriterer meg. Det er George Carlin setter det, basically. Ja, det kan nesten bli litt sånn. Så det koser jeg med meg om dagen da. Ja, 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 ja. Det er morsomt det du sier der. Der, jeg vet, jeg har ikke plata når det gjelder VR. VR, voldelige VR-spill er perfekt for akkurat det du nevner der. Ja. For da er det jo å svinge rundt med armen og... Nettopp. Og det er... Jeg gleder meg til at jeg skal anmelde et skikkelig VR-spill med litt sånn der ordentlig combat. Altså, vi sa jo nei til en anmeldelse du ønsket å lage. Jeg vet ikke om vi har snakket om det i podcasten. Hvilket spill var det? Du sendte et eller annet ønske om... Det var et sånn super, mega, mega voldelig VR-spill. Og det stemmer det. Hva var det igjen? Nei, jeg dekte det jo, men jeg hadde ikke med de delene. Sånn var det sånn, da. Nei, det var sånn det var. Det var sånn var det. Ja, fordi det er det der... hva heter det jo? Bullet... herregud, nå husker jeg ikke hva det heter engang. Hard Bullet heter det. Hard Bullet. Hard Bullet er, det er jo fysikkbasert VR, ikke sant? Og du kan jo ta tak i folk og sånne ting. Og du kan være rimelig grotesk hvis du blir litt sånn kreativ, for å si det sånn. Og så har du også sånn sandbox mode med torturbenker og sånn her, ja. Så jeg dekte spillet, men jeg lot være å liksom gå i detalj på hvor grotesk det kunne være. Jeg tok mer for meg bare skytedelen. Mm, sånn var det sånn, var. Ta med VR-headset hjem til jul og vise til farmor. Ja. Ja. Men ja, skal jeg ta over? Det kan du gjøre. Det har jo kommet en ny expansion til det ene MMO-et egentlig, som jeg har spilt aktivt. Nemlig Final Fantasy 14. Og jeg har ikke begynt på den, fordi jeg logget inn for første gang på ganske lenge, sånn nesten et år, tror jeg, her om dagen, og oppdaget at jeg har jo ikke spilt de siste par patchene som har kommet. Og i Final Fantasy 14 så er det sånn at en patch er jo fort 4-5 timer med historiekontent. Så plutselig hadde jeg litt mer å spille, før jeg kunne begynne på Dawn Trail, som er den nye expansionen. Men nå står jeg ved dørstokken til Dawn Trail, så nå er jeg klar. Så det skal bli mitt sommerspill. Jeg skal joine Return to the Knights of Billeba og spille litt sammen med de. Det gleder jeg meg til. Det er en herlig gjeng, og vi har kost oss masse med raids og felles dungeons og ting og ting. Nå er det jo sånn i det spillet at du kan nesten alt innholdet kan gjøre solo, for du har fått muligheten til å rekruttere NPC-er. Party members til nesten alt som finnes av innhold i spillet. Okay. Så hvis du er redd for MMO-er, litt sånn der vil ikke spille med andre og synes det er litt skummelt og ubehagelig med fremmede folk og sånn, så kan du jo spille så å si alt solo, bortsett fra raids. Mm. Sånne, det er vel, jeg tror, sånne raid-bosser, sånne trials, som det heter, tror jeg stort sett fortsatt du trenger folk til. I hvert fall noen av de, men nesten alt annet kan du spille alene. Ja, så du kan jo egentlig spille det som et veldig, veldig langt solo Final Fantasy-spill. For jeg mener det, jeg har spilt litt av den originale MSQ, som de kaller det. Ja, Realm Reborn.
Jeg mener, husk jeg måtte team opp i en dungeon for en main quest i hvert fall. Ja, før så måtte du det. Ja, ok. Nå tror jeg de har lagt til NPC-er i de fleste i hvert fall. Ja, ok. Så nå har du i hvert fall en mulighet til det. Men det er jo det er mye lettere da hvis du spiller med folk, fordi de har jo litt bedre gear og sånne ting. Og koseligere. Men er det litt sånn, Carl, så Knights of Bileba, ja. Er det folk i den som spiller liksom Final Fantasy jevnlig hele tiden? Ja, sånn at når du kommer inn liksom, og bare dypper tåa deg inn i nye expansions et par tre uker, så er det veteraner der som bare, det fikser vi, Carl. Ja, det er sånn der, it's been 84 years for meg, men de har liksom, de har aldri forlatt det på en måte. Nei. Jeg tror det har vært litt stille der en stund nå, fordi det har gått lang tid mellom expansions. Ja. Men vi har jo sånn som raid-leder Daniel. Han er jo, for det første, godt over middels dreven i Final Fantasy 14, men også en utrolig god raid-leder. Ja. Så det er så behagelig å raide med han og med de, fordi han bare caller ut hva du skal gjøre, det er sånne raid mechanics. Åh, så utrolig digg. Og så kan jeg bare gjøre det. Ja. Det er sånn, opp til venstre, og så går vi opp til venstre. Og så ned i midten, og så går vi ned i midten. Mm. Så det er så, jeg er jo luksus, jeg er bortskjemt, som kommer inn der som en sånn der rusten noob, og bare, hvordan er det du slår igjen? Det krever en egen mental kapasitet å drive et raid og være raid-leder på den måten der, ass. Ja, du må ha litt lederskills. Ja, det skal ikke undervurderes det. Det der er evner som definitivt kan overføres til mange yrker, lederyrker, uten tvil. Ja. Skal jo nevnes at Daniel er vel en leder i virkeligheten også. Ja, han er det. Han er en veldig ålreit fyr og veldig flink leder, både sikkert i virkeligheten, men også i Final Fantasy. Mm. Koordinator. Nei, hva skulle du si? Koordinatoren min i jeg jobbet som stuer, som koordinerer liksom når alle flyene lander, hvor lang tid det cirka tar per fly, hvor lang tid det tar for baggen og sånn. Det var jobben hans. Jobba mye. Når han var hjemme, så var han raid-leader i WoW. Det var liksom de to tingene han drev med. Ja. Han finner sin plass i verden, på en måte. Akkurat. Nei, men jeg gleder meg skikkelig til å begynne på Dawn Trail. Jeg har hørt at det skal være mye Final Fantasy 9 fanservice i denne expansionen her. Åh, ikke si det da, må jeg spille det jeg også, jeg har ikke tid. Ja, du må det, vet du. Ja. det er dritspent. Dette er jo en ny start. Nå var jo Endwalker, den forrige expansionen, var liksom slutten på historien. Det var Avengers Endgame. Og Marvel har ikke vært helt det samme etter Endgame. Så jeg håper ikke det skjer med det her da, at de klarer å liksom bygge opp en ny historie. Det var en liten sidehistorie i de patchene, som føltes som den, i hvert fall foreløpig, var litt sånn, sto litt alene. En mini-historie etter den svære bombastiske historien, liksom. Mm. Og den var litt sånn, jeg likte den, men den var litt sånn typisk RPG. Den der klassiske Power of Friendship, Save the World og sånn. Så jeg synes manuset var litt svakere enn det pleier å være. Sånn Endwalker hadde et utrolig bra manus, synes jeg, som gikk skikkelig inn på liksom, det føltes som en kommentar på den der covid-depresjonen som veldig mange satt med. Mm. Og det ble jo utviklet under covid også. Så det traff skikkelig. Jeg satt og grein flere ganger i den historien. Oi, gråta av MMO-historie, det er ikke noe du kan si for ofte. Nei, det er ikke det, altså. Og det er jo det som er så unikt med 14 også. I hvert fall etter Realm Reborn, som er veldig sånn, mye informasjon, mye lore, teknisk tungt å komme seg gjennom. Alle expansions etter det er så sterke, de er så gode historier. Mm. Noe av den beste Final Fantasy historiefortellingen siden PlayStation 1, synes jeg. Ja. Så det er derfor jeg egentlig spiller det mest. Det og for Bileba, da. Ja. Det er de to grunnene til at jeg er blitt glad i 14. Så jeg håper de klarer å videreføre det i den nye historien. Som nå starter med en sommerferie, på en måte. Vi skal ut og utforske på havet og finne et nytt sted og spise mat og kose oss. Ja. Men det er jo det samme problemet jeg har litt nå med Destiny 2, fordi Final Shape var jo så spektakulært. Mm. Det var jo det endelige oppgjøret som har bygd seg opp over 10 år, ikke sant? Og de hadde vært superflinke til å legge inn masse fete ting å gjøre, og exotic quests og sideoppdrag og dødsmye gøy, ikke sant? Nytt raid og så videre. Og så kommer da første episode-greia som kommer etterpå da. Og da er det tilbake til hverdagen, altså.
Da er det inn i sånne der sesongaktivitet-greier som man ikke er så spesielt. Ja, det er greit nok, liksom. Historien bare rusler av gårde i litt sånn der usikker tempo. Ja. Så der er det ikke helt klart å naile det, synes jeg. Det er litt vanskelig å fortsette en historie etter et stort klimaks som har bygget seg opp lenge. Hvordan skal du på en måte plukke opp den tråden og fortsette å gjøre det spennende? Det må være skikkelig vanskelig. Jeg tror det Bungie må gjøre er å bare lage kvalitets exotic missions, kvalitet dungeons og kvalitet raids. Hvis de klarer det, hvis de klarer å følge opp med skikkelig gode endgame-aktiviteter, så trenger ikke historien å være dritbra. Nei, for meg så er historien viktig, i hvert fall i Final Fantasy. Hvis den blir dårlig, så detter jeg nok av. Fordi den er en så sentral del av spillet for meg. Men jeg er jo samtidig nesten litt overrasket over at vi fikk både Avengers Endgame og Endwalker da, i 14. At liksom de historiene her faktisk hadde en konklusjon. Det er sant. For de kunne jo bare dratt ut. Og det er jeg glad for at de ikke gjorde. Ja. At de faktisk liksom, de satte et punktum. Endelig. Jeg tror noe av greia med Marvel, hvorfor i hvert fall jeg har falt litt av der, det er multivers-greia. Fordi med en gang du introduserer multivers, så forsvinner konsekvenser. For da er det litt sånn, den karakteren dør, ja, men du kan bare hente dem fra et annet univers. Det er ingenting som betyr noe lenger på en måte, som egentlig ironisk, eller ikke ironisk, men som er en, det er jo på en måte en kommentar i Everything Everywhere All at Once, at så fort du introduserer multivers, så er det ingenting som betyr noe lenger. Nei, da får du liksom The Nihilism Bagel, ja. og bare ingen, ja, alt er meningsløst. Ja, nei, de driver jo og snakker om å bringe Iron Man tilbake, ikke sant? Jeg er ikke udelt positiv til det. Jeg synes det ødelegger litt. Jeg synes ikke det ødelegger litt, jeg synes det ødelegger mye faktisk. Da betyr ikke den tingen i Endgame like mye. Nei, og så føler jeg liksom måten de har brukt Multiverse på til nå har egentlig bare vært å drepe folk. Ja. litt sånn der billig shock value på en måte. Det er veldig mye jeg liker i den Doctor Strange-filmen, den siste. Men der følte jeg Multiverse bare ble brukt på liksom drepe en haug med folk, og så vet jeg ikke om det kommer til å få konsekvenser. Kanskje hvis det får det, så er det litt mer kult. Men hvis det bare var en sånn shock value-ting, så er det billig, ass. Ja. Men det er jo litt sånn der da, når du først har hatt en plotline at universet kommer til å ende, og så skal det bli mer epic enn det, da må det bli multiverset kommer til å ende, ikke sant? Og hva gjør man etter det? Er det sånn clusters med multivers? Er det altså? Ja, men er ikke det en ting, nå snakker jeg rett ut av altså, men er ikke det en ting i veldig mange superhelthistorier at det er et multivers, og så på slutten av en multivers-historie så smelter det sammen til ett univers igjen? Det er veldig usikker på. Det vet jeg ikke. Det er veldig usikker på. Jeg har ikke lest så mye superhelt-tegneserier. Nei, dette er bare sånn her second-hand information, ja, som jeg har hørt fra andre. Men jeg tror i hvert fall det har skjedd før, jeg husker ikke om det er DC eller Marvel, men... Altså, problemet oppstod i det øyeblikket du begynner å blande disse multiverse-historiene, fordi i hvert fall sånn som det har blitt gjort mye i Marvel og andre sammenhenger, så har det jo bare blitt egen historietråd, som foregår med en annen Spider-Man i et annet univers, som bare får sitt eget løp, ikke sant, og sin egen historie og så videre, og så kan du gå tilbake til et andre univers, eller et tredje univers, eller et eller annet. Jeg tenker den beste måten å løse det på, det er bare noe jeg kom til å tenke på nå, når man på en måte har hatt noen sånn epic multivers-greier. Man må jo snevre det inn, man må jo gjøre det mindre epic, og jeg tror det er riktig å gjøre det, nå skal ikke jeg være for påståelig her, men for min del i hvert fall, er det at du fokuserer mye mer på karakterisering og personlige relasjoner og sånne type ting, som gjør at du blir emosjonelt investert på en kanskje litt annen måte, at du rett og slett bare hyperfokuserer litt mer på det, kanskje? Ja, det er litt min tanke også, fordi jeg synes generelt at altså, av de Marvel-filmene jeg har sett etter Endgame, manuset har ikke vært bra nok. Altså, det har ikke vært gode nok historier og god nok dialog og god nok karakterutvikling og de tingene som jeg synes de tross alt var ganske flinke til i de første fasene opp mot Endgame. Det er flere av de filmene jeg kan se på nytt og sette pris på, fordi det er gode filmer, gode actionfilmer. Det er noen unntak da, sånn som jeg synes No Way Home var veldig bra, og
Guardians 3 var veldig bra. Guardians 3, ja, Guardians 3 var kjempebra. Guardians 3 var det er helt enig med deg. Men også et eksempel, for der var manus og skuespill og dialog og sånt top-notch. Ja, og så gikk de litt ekstra med det emosjonelle og karakterene, ikke sant? Det er det som er the secret sauce, altså. Det er det. Og det, når jeg tenker over det, så har jo Final Fantasy 14 også et slags multiverse, egentlig. Det er 13 forskjellige dimensjoner. Eller 14, tror jeg, det er. Fordi Final Fantasy 14, så har de lagt inn en, det er det 14. Oh, yeah. Men det er på en måte forskjellige verdener, da. Det er ikke en kopi av den verden vi allerede kjenner. Det er mer som forskjellige planes of existence, liksom. Ja, på en måte. Ja. Og du møter forskjellige karakterer der, som ikke er den samme som i de andre universet. Så der er det mer en sånn spennende ting. Sånn, vi har sett noen av dem, men vi har ikke sett alle. Så hvordan ser de andre ut? Så hva er det som skjuler seg på de andre planesa, liksom? Så det synes jeg fungerer veldig bra. Ja. Der er det sånn, da føles det mer som en svær verden som ikke er utforsket ennå. Ja. Så kudos for bruken av flere universer i 14. Mm. En lang og fin digresjon. Ja, ja. Ja, så det jeg dro det litt tilbake. Ja, det var kjempebra, Karl. Men jeg skal slutte å rante mer om 14 før jeg har fått spilt Dawn Trail. Kommer tilbake med mer om det senere. Mm. Men hva har du spilt det siste, Andreas? Nei, jeg har jo selvfølgelig spilt Shadow of the Erdtree. Ja. Kanskje ikke vits å snakke så alt for mye om det. Men jeg er spent på hva du synes om det. Ja, jeg liker det veldig godt, ja, altså. Jeg tør faktisk å si at jeg synes leveldesignet i Shadow er hakket vassere enn i base game. Rett og slett fordi det er mer komprimert. Altså, du finner liksom ting overalt. Jeg hadde jo den følelsen i vanlig Elden Ring også, men her er det liksom enda sterkere. Her er det liksom noe fett rundt hvert eneste hjørne. Det føles mer som et Metroidvania-map nesten, ja. I det world-mappet. Men jeg blir... Ja. Altså, i original Elden Ring, så er det jo sånn at med det du snakket om der, det å på en måte finne ting overalt, føltes mer tilfeldig. Også at ting var litt mer tilfeldig plassert. Det var mer sånn at her har vi et stort område, vi må plassere noe her. I Erdtree, i og med at kartene er litt mer kompakt og sånne ting, så føles ting som er plassert mer bevisst og mer designet. Det er vel kanskje det jeg vil beskrive til sånn. Men jeg merker også at jeg må omstille meg litt, fordi vanligvis når jeg har spilt Elden Ring, så er jeg sånn, der er kartet, jeg vil ha kartet med en gang. Funker ikke sånn i Shadow of the Erdtree? Der er kartet, og jeg kommer meg ikke dit, nei, hvordan kommer jeg meg dit da? Og så må jeg bare bite i det sure eplet og utforske, men det er veldig givende det også. Ja, det er jo et av disse kartene i originale Elden Ring, den som er i Consecrated Snowfield, som ligger der og terger spillerne hele veien. Sånn, hvordan i all verden, altså, jeg ser du er et kart der, jeg kan se området, men hvordan kommer man seg dit? Det er en mørk flekk på kartet mitt. Ja. Ja. Skal ikke være sånn. Nei. Og det, er jo, det har du jo gått enda, det har du bare maksa i Shadow of the Erdtree, føler jeg, at du, det der ser fett ut, det vil jeg, eller der er kartet, det skal jeg ha. Nei. Ja. Det gikk enda. Nei, det var jo sånn, første gang jeg spilte Erdtree, så var det første å gjøre var å sette sånne blå markers på de der kartetingene jeg kunne se på det ikke tegnet kartet. Og bare sånn stanga mot vegger, stanga mot stup, stanga mot uovervinnelige bosser. Kom meg liksom ikke til det kartet, så til slutt så bare ga jeg opp, og så spilte jeg det på en helt annen måte. Ja, du må rett og slett bare, du må bare utforske. Du må bare slippe det at du skal et spesifikt sted, og så må du bare kose deg og utforske. Og når du først kommer inn i det mindsetet, så er det helt magisk, synes jeg. Hva slags bilde har du? Jeg kjører en, det er vel en type bleed-bild. Hva heter det twinblade jeg bruker henne? Jeg sier alltid feil, skjønner du? Det er med blood dance i hvert fall. Så når du bruker L2, så hopper du, og så spinner du en gang. Og hvis du fortsetter å pushe på L2, så spinner den enda en gang, og så hopper den tilbake, sånn at du får en gratis iframe dodge. Den er veldig nice. Jeg husker ikke hva Twinblade heter. Hva er det heter? Det er ikke det Dark Knight Twinblade? Leonora Twinblade heter det. Leonoras Poleblade heter det. Ja, Jura Questen. Ja. Leonora. Den lagde jeg en bild med rett og slett fordi jeg syntes det var gøy
Jeg tenkte ikke så mye på å være OP eller ha mest mulig damage eller noen ting. Jeg bare tenkte, det her er en veldig kul ability, den har jeg lyst til å bruke. Men den har funket overraskende bra så langt. Spesielt med, hvis jeg bruker mimikken. Mimikken min er alt for bra. For jeg har også de der Dragon Communion spelsa. Ja, nettopp. Han står noen ganger bare og spammer de. Han står og spammer Dragon Rot. Han har jo ikke FP. Hæ? Han har jo ikke FP. Nei, så han bare, han er litt for bra faktisk. Det er noen ganger jeg er sånn, jeg tror ikke jeg har lyst til å, jeg prøver uten mimik en del ganger først. Hvis det føles helt håpløst, så kan jeg ta han inn. Og det er litt skuff, for at da, jeg vil ha litt hjelp. Jeg vil ikke at han tar bossen for meg. Nei, vi trenger ikke å snakke så masse om Erdtree, for vi har snakket mye om det. Det kommer en spoilercast også. Den blir jo i hvert fall 2,5 time lang eller noe sånt. Ja, den gjør det. Det blir omtrent nøyaktig 2,5 time lang, tror jeg. Ja. Så det, da får vi tømt oss litt for Erdtree. Så jeg har fått litt reaksjoner på at det blir mye, blir mye FromSoft når vi først er i gang. Ja, og det gjør det. Bare, kan jeg få nevne en ting? Du får lov å nevne en ting. Ja, som er veldig relatert til dette, fordi det er jo en boss i dette spillet her, som jeg spoiler ikke hvilken boss det er, men den er kjempevanskelig. Og du, som en del av NPC-questen, så kan du summone en NPC inn i den fighten. Og han er veldig sint. Han er veldig engasjert. Ekstremt engasjert. Og det er en utrolig tøff bosskamp. Og da var det sånn, en av de gangene jeg tok den bossen, så jeg hadde, du kunne ikke se helsa mi. Jeg hadde ikke noe helse igjen. Det var liksom, hvis den bossen så på meg, så var jeg dev. Og jeg hadde ikke flere helse-items igjen heller, så jeg kunne ikke få mer helse. Men bossen var også nesten død. Så det var sånn at jeg dodget 3-4 angrep fra den bossen. Da følte jeg meg skikkelig kul. Og så trakk jeg meg unna, og så fikk NPC-en lov til å finishe, og det passet seg godt med questen. Ja. Det var liksom, det var et utrolig flott øyeblikk da. Så der, akkurat der var det sånn, var det greit for meg at ikke jeg tok den bossen selv. Ja. Det var helt greit at den NPC-en fikk lov til å gjøre det. Ja, det er et par story summons som faktisk hever opplevelsen litt. Det er en av de. Ja. Og de er kanskje ikke like OP som mimikken heller. Nei, ikke det helt tatt. kanskje jeg skal bruke de litt mer flittig, ja. Har du spilt noe annet? Gøy. Jeg har spilt, jeg ser nå at det er et spill som egentlig kom i 2020, men det har kommet på konsol nå nylig, og det er Prodigious. Det er, det er Doom, basically. Ja. Altså, det er åpenbart veldig tungt inspirert av Doom. Og jeg er veldig positivt overrasket. Jeg har egentlig ikke hørt så mye om det, men det er satisfying gameplay, altså. Våpna føles bra, og det er så blodig. Det er så vanvittig blodig. Det er, for eksempel når du får minigunnen for første gang, så bare åpner det seg sånn rom hvor det bare står hundrevis av fiender, og så bare får du lov til å bare pløye ned alt sammen for å liksom teste minigunnen. Og det bare spruter. Altså, jeg tror ikke jeg har sett et skytespill hvor det spruter så mye blod fra en enkelt person når du skyter dem. Hvordan staver du den spiltitteren? For jeg får opp så mye rart når jeg søker på det. Ja, Prodigious er det. Prodigious, ja. Ja, jeg fikk det opp. Det så veldig dum ut. Ja. Men for det er også et spill som heter Proteus, er det ikke det? Som er sånn der koselig, gå i skaven. Ja, det er veldig koselig utforskning. Ja, så ikke blant de to, kanskje. Det er noe litt annet, ja. Men også er det, sånn som i Doom, så har du på en måte sånn world map, hvor du, for i Doom, klassisk Doom, så er det jo sånn at du får opp et world map, og så ser du at han går opp, altså. Men du får ikke lov til å velge brett. Men her får du lov til å velge brett etter hvert, så du kan gå forskjellige retninger og ta forskjellige brett og sånn da. Så det er litt gøy. Og så er det ganske kul musikk og, ja, det er veldig, det er ganske basic. Det er liksom finne nøkler, åpne dører. Det er Doom. Ja, men, det er sånn classic Doom. Hvis man liker sånn type gameplay, så anbefaler jeg det veldig. Det er veldig tilfredsstillende. Det er jo sommersalg på Steam nå. Jeg ser det koster 84 kroner og 48 øre på Steam. Ja, ikke sant? Det er helt sikkert verdt. Og så er det veldig kul visuell stil som er retro samtidig som den er moderne. At det er
Det er sånn pikselert, men så er lyseffekter og sånn er fortsatt moderne da. Det synes jeg er en veldig kul greie. Jeg er litt sånn når spill skal gå all out retro look. Er ikke nødvendigvis altså, så, at det skal se ut akkurat sånn som det gjorde på tidlig 90-tallet. Det er ikke helt min favoritt. Jeg foretrekker sånn som det blir gjort her. At det føles ut som 90-tallet, men har noen moderne elementer sånn at det ser litt bedre ut da. Og skape litt mer atmosfære, rett og slett. Og der er jo lys en veldig viktig faktor. Det... Ja, du har jo noen eksempler fra nyere tid hvor de har gått veldig all in på særlig som PlayStation 1-era-grafikk. Spesielt i horror. Ja, med Signalis, Nightmare Cart. Og det der horrorspillet, hva er det det heter igjen? Er det noe som husker det, så kom det nettopp i noen år. Hva heter det? Det har jeg sett en del på. Ja, men det å på en måte få oppleve det som et hva skal man si, designgrep har jeg satt pris på også. Men når det gjelder FPS og liksom Doom-æren av skytespill, så kan det godt modernisere det litt. Og derfor så tenker jeg at den remaken som de gjorde, eller remaster som de gjorde av Duke Nukem 3D for eksempel, var jo strålende. Fordi det var jo ikke 640 ganger 420 eller 480 eller hva det er. Det var jo flere piksler. da blir det mer spillbart med en gang. Altså. Ja, det er sant det. Og så føles det jo smudere. Det går jo høyere framerate og sånn type ting. Så det. Og det synes jeg det er ganske viktig i et skytespill. For hvis jeg går tilbake og spiller noen av de gamle skytespillene nå, så selvfølgelig frameraten er jo høyere. Men det er fortsatt ikke like tight på en måte. Det er fortsatt ikke like smooth. Så mange av disse retro-boomershooter, de føles sånn som jeg mener å huske at det var å spille dem. Og det synes jeg er perfekt, akkurat sånn skal det være. Ja, det er jo generelt det de beste indie-spillene gjør, føler jeg. Sånn som Shovel Knight også er jo mye smoothere enn det NES-spill var. Og Owlboy, og sammen med liksom nye Metroidvanias da, mange av de er jo mye bedre designet enn de gamle. Ja. Ja, egentlig. Animal World for eksempel. Owlboy er et godt eksempel der. Det er jo pixelart, men det er jo mer detaljert pixelart enn det som ofte var på Super Nintendo for eksempel. Ja, det er vel pixelart i 3-4 ganger høyere oppløsning, er det ikke det? Ja, jeg vet ikke akkurat hva oppløsning er, men det er i hvert fall, det føles mer detaljert. Det gjør det. Simon er jo i verdensklasse når det kommer til pixelart. Han er helt vilt flink. Dritkult. Veldig kult. Jeg liker retro, bare ikke misforstå det. Jeg liker veldig godt retro-stil, men jeg liker også at de bruker den moderne virkemidlene da, på retrografikken. De tar hensyn til den moderne personen, den moderne mennesket. Men det er så gøy at det heter Boomer Shooters, men det heter ikke liksom Boomervanias eller Platform Boomers. det er shooterne som er for boomers. Og så er det... Det er jo egentlig litt feil å kalle det boomershooter, for boomer-generasjonen er vel besteforeldrene mine. Det er vel det som er boomer-generasjonen, for det er jo den etterkrigsbarna som er boomers, egentlig, er det ikke det? Jeg tror nok at foreldrene våre er boomers. Ja, amerikanske presidenter, de er boomers. Er det det? Men du kan være 30 og oppføre deg som en boomer også, så jeg føler jo at begrepet blir jo brukt litt bare om en state of mind, mer enn alder. Hvis du er gammel, så er du boomer. Ja. Jeg tror jeg er boomer på noen punkter, selv om jeg er ekstremt barnslig. Har dere prøvd vann fra springen? Jeg har sett en ny tv-serie nå, vet du. Dette albumet må dere høre. TV-spill er ganske stas. Det er en serie som foregår in space. YouTube.com, der er det en kul nettside. Level Ups anbefaling. Du får ikke bare en, men to anbefalinger denne uka, og jeg er så frekk at jeg begynner. Og dette er en anbefaling som jeg har fått tipsa om fra kjæresten min, som er veldig flink til for det første å spare penger, og for det andre å finne sånne smarte løsninger på ting. Så hun introduserte meg for appen Too Good To Go. Ja, nettopp. Har dere vært borte i den? Ja, for det var nytt for meg. Så i tilfelle det er nytt for noen flere, dette er en skikkelig sånn kvalitets-hverdagsanbefaling. For dette er jo en app og et tiltak som har som mål å redusere matsvinn. Så det er en app du kan laste ned og få opp oversikt over butikker i nærheten, og bakerier for eksempel, eller Narvesen, alt mulig sånne type ting. Og
På slutten av dagen, når de stenger, så kan du kjøpe sånne poser, hva er det de kaller det, sånne forundringsposer eller noe sånt. Ja, det er noe sånt. Ja, med varer som de ellers må kaste, som du kan kjøpe veldig, veldig billig. Og litt av grunnen til at jeg anbefaler det, er at jeg var med kjæresten min en tur og hentet en pose hos en baker i Oslo. Og det var ikke en liten pose. Det var sånn, det var 50 kroner for en sånn der giga-type Svinesund handlebag-pose med dagsferske bakevarer. Ja. Og det er jo helt genialt. Det var dritbra. Jeg hadde brød i flere dager, og du kan fryse det, ikke sant, og ha det lenge, og det var bare, jeg ble litt sjokkert over hvor bra det var. Ja, det er veldig bra. Vi har også gjort det flere ganger, og det er jo like morsomt hver gang, å bare ta opp den posen og ta ut alle de tingene som er der, og så begynne å dele det opp i fire like store deler. Og ja, og du kan jo risikere å få mye dritt, spesielt på dagligvarerbutikker og sånn, ting du ikke vil spise eller kan spise, eller ting som går ut på dato litt for fort, sånne ting. Men som et tiltak for å redusere svinn, og i tillegg hvor du kan ende opp med en pose med good shit, så er det en god løsning. Jeg ble imponert. Ja, det er veldig bra. Så kanskje old news for mange, men for meg så var det nytt. Det er et bra tips, Karl. Det er det. Men det var min. Ja, min må jeg ta. Da innleder jeg med et spørsmål som har kommet inn fra Simen Sakkestad, som sier det var superhyggelig å møte meg da, på Tons Rock forrige uke. Det var veldig hyggelig å møte deg også, Simen. Vi snakket jo sammen på et tidligere liveshow også. Men han lurer på hva høydepunktet var på festivalen. Og nå husker jeg ikke, jeg lurer på om det kanskje var der jeg møtte han, skjønner du, fordi det er Igor. Igor. Har du sett hva Igor på... Jeg har så lyst til å se Igor live. Altså, tingen er at det er veldig mange av de bandene som spilte på Tons Rock som jeg ikke har hørt noe av før. Og Igor var et av de, og det er Håvard da, som, altså Arendal Håvard, som tidligere har gjort at Moderat er et av mine all-time favorittband. Han kjøpte dagsbillett egentlig bare for å se Igor, og sa at dette er noe for deg, Rune. Så begynte jeg å høre på det før Tons Rock, og det er jo bare så amazing. Det er det, ikke sant? Altså, se for deg en liksom verdens beste DJ, av type sånn Fred Again eller noe sånt, men han sampler metal, og han lager metal-musikk. Og live så funker dette her bare så bra. Han hadde med en operasanger, han hadde med en guttural metal-sanger, gitarrist og trommist, mens han også da sto og samplet og gjorde ting, ikke sant? Fy fader også, det var så fett det, og det har blitt nå et av mine store favorittband fra nyere tid. Kult. Og hvis du har lyst til å komme litt inn i Igor, med tre R'er, Igor, så anbefaler jeg det som fikk meg til å bli helt sånn sjokka hvor fett dette var. Det er en musikkvideo til en låt som heter Very Noise, som ligger på YouTube, som er, altså, musikkvideoen er dritkul, men låten er også dritkul, og det er et godt eksempel på hva det bandet står for da. Ja. Så nå er det to av mine all time favoritt metalband. Det er franske da, det er Igor, og så er det Gojira. Ja, det er veldig kult å tenke på oss. Ja, det er gøy. Jeg, som sagt, jeg har hørt en del på Igor. Jeg synes det er... han virker som han bryr seg ikke så mye om sjangerdefinisjoner. Det er bare, han gjør bare det han synes er kult. Ja, for det er mye av musikken som er liksom straight up drum and bass, litt nærmere andre sånn tradisjonelle elektronika-sjangere. Men det slår litt hardere liksom hver gang. Det er på en måte mer punchy da, og det blir så fett også. Så ja, så det var dritbra. Jeg vil jo også trekke fram Babushka, som er sånn, det er vel sånn slavisk kor, sånn kirkekor grunnstamme. Alle kommer ut i sånne svære kirkedrakter med masker, og de har sånn røyk som kommer ut av en krukke, jeg vet ikke hvem det heter. Masse sånne ritualer, og de holder opp icons og... Det er vel sånn røkelse... Røkelse-type ting, ja. Så sånn kombinasjon av veldig hard metal og sånn sakralt koring da, som også var veldig fett. Så det var bra. Og så synes jeg Opeth var dritkult. Opeth er fantastisk. Og så må jeg bare også få sagt at jeg har sett en check i den boksen hvor det står Se Metallica Live var fett. Jeg har aldri sett det live før, men det var ikke den største konsertopplevelsen på Tons Rock i år.
Det var i går, ikke sant? Og så vil jeg bare si at Tons Rock får en festival også. Og så det var 150 000 mennesker innom der på de dagene den festivalen varte. 30-40 000 hver dag. Wow. Og det, alt gikk bare sømløst. Folk oppfører seg. Det er veldig lite. Også det verste jeg hørte om, det var sikkert verre ting, men det verste jeg hørte om var at noen, altså en fikk trommestikken til Lars Ulrik i Metallica, og så var det en fyr som stjal den trommestikken fra han. Det var liksom, det var det verste jeg hørte om. Ja. Sikkert verre ting som skjedde, men jeg opplevde bare hyggelige folk og rolig, chill stemning og sånt. Det var en nydelig festival. Metalfolk pleier å være ganske rolig, sindige folk, altså. Mm. Det er sikkert fordi de får så mye utløp av å høre på så mye sint musikk, ikke sant? Ja, bra callback, Andreas. Bra callback. Jeg har også en anbefaling, for jeg er jo veldig glad i å lese bøker, veldig glad i fantasy, science fiction. Og jeg har lest mye tung fantasy det siste, og noen ganger så trenger man rett og slett litt sånn comfort food fantasy. Litt mer sånn, litt mer sånn, egentlig klassiske fantasy tropes. At det er liksom, det er en helt som er the chosen one, og det er veldig koselig å gå litt tilbake til sånne ting, når det har vært veldig mye på sånn moderne, grimdark, kompleks fantasy. Og da fant jeg en serie som heter The Bound and the Broken, som er skrevet av Ryan Cahill. Cahill, jeg vet ikke hvordan man uttaler det. Cahill, tenker jeg. Og det som er så kult med den serien er at den føles veldig sånn klassisk Wheel of Time. Veldig sånn klassisk fantasy, klassiske fantasy tropes, men skrevet på en moderne måte. For noen av disse klassiske fantasy-seriene kan bli litt, de kan bli litt tunge i måten de er skrevet på, for språket blant fantasy-forfattere har jo, det har jo modernisert seg og blitt mer lettleselig. Og det som er gøy med den serien her er at første boka er, den er litt basic, men etter hvert som du kommer ut i bokserien, så virker det som han forfatteren bare blir bedre og bedre og bedre. Så den blir gradvis bedre for hver bok. Karakteriseringene blir sterkere, og beskrivelsene blir bedre, og historien blir mer epic. Altså det starter i første bok med point of view fra mer eller mindre en karakter med noen små kapitler imellom, og så ender du opp med point of view fra mange forskjellige karakterer. Det starter rett og slett som en veldig basic fantasy og blir nesten Game of Thrones, men du er med på utviklingen din. Det skjer såpass gradvis, og det er veldig kult. Jeg liker det. Ja, mine ører var spisset når du snakket om sånn comfort food fantasy. Ja. Det fikk meg til å tenke, jeg har et sånt tips jeg også, som jeg har kviet meg litt for å komme, for det er så dumt. Det er så dumt, men du har en sånn forfatter også for actionbøker. Mm. En australisk forfatter som heter Matthew Riley, som jeg har lest veldig mye av. Og plottene i de bøkene hans er bare helt bananas. Og så alt er ekstremt usannsynlig. Heltene er bare de tøffeste, mest handlekraftige folka i verden. Men han regisserer altså i bøkene noen sånne actionsekvenser som det blir så visuelt, og det er så tilfredsstillende å på en måte ta del i de, at jeg elsker de bøkene likevel. Ja. Så han har skrevet masse bøker, de har veldig enkle plots og sånt alle sammen. De finner en UFO i isen på Nordpolen type ting. De blir fanget på i en bygning hvor det er noen aliens som driver og jakter på dem, og så der. Ikke sant? Men det er veldig, veldig underholdende også. Så hvis du vil ha noe lettlest action, så Matthew Riley er også å anbefale det her også. Det som er litt interessant med bøker og film og sånn, er at de kan ha et utrolig basic plot, så lenge det er ekstremt godt håndverk, så kan det fortsatt være dritfett. Det er litt sånn, John Wick er jo egentlig en straightforward, kjedelig actionfilm på papiret, men den er dritfett for at det er så utrolig godt håndverk, ikke sant? Ja, du kan jo skrive plottet til John Wick på en serviett. Ja. Bare sånn Dog Dead Angry Man, og så er du på en måte ferdig. Men nei, det er helt sant. Det er veldig forfriskende, egentlig, med litt sånne ting, for det virker som folk prøver å lage så kompliserte ting og sånn, og da er det så deilig når det lages noe som er enkelt, men dritbra.
og han har ikke hår. Vi begynner på litt hjemlige trakter, som vi pleier å gjøre når det skjer ting på hjemlige trakter. Mm. Og denne gangen så er det jo veldig nært oss selv. Vi har fått en ny seniorrådgiver for dataspillkultur i NFI, og det er Audun Rodem, redaksjonssjef i Gamer.no. Mm. Gratulerer så mye, Audun, med spennende ny jobb. Ja, den er kjempespennende, og den utlysninga, jeg så den utlysninga, og var liksom sånn, dette er så spennende at jeg nesten vurderte å søke selv. Den var liksom sånn på nippet, men den er i Bergen, så det hadde vært en veldig stor endring på livet mitt. Så jeg gjorde ikke det da, men for en perfekt mann i den situasjonen. Og så dette er en stilling som er nyopprettet, en del av regjeringens økte satsing på spill og spillkultur i Norge. Og jobben hans kommer jo til å være en sånn ressurs da, for både spillbransjen og andre som er interessert i spillbransjen. Full oversikt over norske spill og spillutviklere og sånne ting, og det har han jo på en måte allerede. Ja, han er jo så et vandrende spilleksikon. Ja. Mm. Han er jo nesten, uansett hva du nevner, er det retro, er det nytt, så har han hørt om det og vet hva det er, og vet hvem som har lagd det. Mm. Han er god på å lagre informasjon, han der, altså. Han er det. Dette er jo den samme Audun som blant annet er programleder i Genovas Vitner, som er vår Final Fantasy-podcast. Mm. Han har vært e-sport-anker i Level Up på VGTV. Stemmer det. Så dere som har fulgt oss lenge vet godt hvem Audun er. Mm. Så er det jo veldig spennende å se hva det betyr for Gamer.no. Audun har jo vært veldig sentral og viktig for gamer. De er 7 år, 9 år. Han har vært der lenge. Mm. Ja, han har virkelig lagt sjela i Gamer.no i mange, mange år. Mm. Så han skal jo være der da, til oktober. Og så starter da Gamer arbeidet med å finne en erstatter over sommeren. Så gratulerer, Audun. Det er en veldig kul jobb du har fått. Men det er jo et tap for norsk spilljournalistikk også. Det er det. Det er det. Han blir en vanskelig mann å erstatte i Gamer. Ja, det er jo litt sånn, det er greit å få inn litt nytt blod og sånne ting, men nå har vi mistet både Audun og Jarle, som begynte i Rock Pocket. To veldig sentrale personer, og før det igjen, Jon Kato. Mm. Så, og før det igjen, Snorre Bryne. Og før det igjen, Tore Sand i Aftenposten. Så det lager jo en lite sånn vakuum, når noen av de som har holdt på lenge, og som kjenner bransjen godt, og som har mye å melde, går ut og gjør andre ting. Men jeg tror det er en veldig spennende jobb også. Det høres ut som en spennende jobb. Ja. Jeg tror vi kommer til å se mye Audun på Dagsrevyen og sånne ting, når ting skal kommenteres. Jeg tror det er en veldig fin posisjon for å kunne kjempe litt for spillkultur på en annen måte enn før. Mm. Kanskje han dukker opp neste gang det blir snakk om vold og spill og påvirkning? Kanskje det. Det kan godt tenkes. Så er Bergen en veldig fin by også. Det er en veldig fin by. Så skal man relokalisere og bo i Oslo og sånt, så Bergen er nok en av de stedene som hadde kommet høyt opp på lista, hvis jeg skulle ha gjort det. Mm. Over til noe helt annet. Det har jo vært en sånn liten mini-pressekonferanse fra Capcom, hvor det kom et par nyheter. Den ene er jo at det kommer en deluxe remaster-versjon av Dead Rising. Og Dette er en sånn tidlig Xbox-favoritt for meg. Jeg husker så godt følelsen av å sitte og spille det, og så det var på en måte litt en ny take på GTA-malen, med mye håndklubber og monster, og så zombieslakt og sånne ting, i stedet for at det var sånn realistisk, da. Det er et veldig kult spill, altså. Jeg tok meg selv i å glede meg til å spille det igjen. For nå, jeg har ikke spilt det etter at det kom ut, men da spilte jeg det masse. Det var kjempekult. Mm. Det er jo et veldig sånn her crazy slapstick-spill, hvor du kan løpe rundt med sånn her goblin-maske og motorsagende zombier i titals møljer, liksom. Det er rett og slett en zombie-killer-sandbox opplevelse, på mange måter. Ja. Med et veldig rart sånn her real-time-tidssystem. Ja, stemmer det. Hvor du må eskortere NPC-er rundt omkring og rekke ting til riktig tidspunkt, og du er en journalist. Er det Frank Castle? Er det ikke det han heter? Er det det han heter? Eller blander jeg med en annen? Frank Castle, er ikke det Punisher?
Ja, det var det, jeg skulle til å si. Det er Punisher, det. Er ikke Frank noe annet? Ja, det ringer noen bjeller, men jeg husker ikke i farta. Du kan google det. Ja, jeg googler det. The Rising. Ja. Frank West er det, vet du. Frank West, ikke Castle. Ja, men han er fotojournalist han også, sånn, så akkurat som Jade i Beyond Good and Evil. Ja, han har dekket kriger, så han er forberedt. Ja. Nei, så det blir kult. Også den andre store nyheten var jo ikke veldig overraskende, men nå vet vi jo hvem som lager det. Det neste Resident Evil, det vil jo da bli Resident Evil 9. Det er Koshi Nakanishi, som var regissør for Resident Evil 7, som er ansvarlig for da Resident Evil 9. Eller han sa ikke at det var Resident Evil 9, men det er det han sa det neste, ja. Neste Resident Evil. Og det sitatet er... vi lager et nytt Resident Evil. Det var veldig vanskelig å finne ut hva man skulle gjøre etter Resident Evil 7, men jeg fant ut av det, og for å være ærlig, føles det betydelig, var det han sa om det. Ingen dato eller noe sånt ennå, men det har gått masse rykter der. Vi har jo hørt at de sannsynligvis sitter og jobber med en remake av Code Veronica, og diverse annet, og Resident Evil 1 går det rykter om at de skal lage en ny remake av. Resident Evil-fans spiser godt om dagen, altså. Ja, de gjør det. Ja, de gjør det. Jeg vil jo si at selv om på en måte Resident Evil 1 og 2 hadde større effekt på meg da de kom ut, så synes jo jeg at Village er det beste Resident Evil-spillet av alle. Bedre enn Resident Evil 4 til og med, for meg. Ja, jeg tror for meg så er remaken av 4 det beste jeg har spilt til nå. Ja, jeg er veldig glad i Village, og det at en sann serie kan være så vital etter så mange utgivelser og så mange opp- og nedturer, er en bra ting. Det er det. Det er en bra ting. Absolutt. Men tror vi 9 blir første person? Ja. Kanskje. Også det de har hintet litt om før, eller i hvert fall det som lekkasjer har antydet, er jo at de tenker mer open world. At litt sånn som den første byen kommer til i Village, at hele spillet vil bli litt mer sånn. Det er jo en del spennende implikasjoner. Co-op har de snakket om tilbake. Resident Evil 5 blir jo fortsatt trukket fram som et av de beste co-op-spillene som har blitt laget, liksom. Dritbra co-op-spill, kjempegøy co-op-spill. Jeg er helt enig der. Det er sammen med Gears of War 2 faktisk. Så det var spennende. Fikk du med noen andre nyheter fra den Capcom-greiene som har vært å nevne, Karl? Nei, ikke egentlig. Nei, det var det største. Det var nok de største tingene. Men det ser jo litt interessant ut, det der Kunitsugami Path of the Goddess. Ja, for det har det kommet en demo ut av nå. Ja, jeg har ikke testet den, men jeg har hørt litt sånn tidlig positiv buzz om den. Jeg hopper av når det står Tower Defense. Da, da synker litt, interessen min. Da hopper jeg litt på. Ja. Jeg har lastet den ned, faktisk. Ja. Så jeg skal teste den kanskje etterpå. Ja, det er ikke så ofte vi får en stor ny ting fra Capcom, så det er sikkert verdt å følge litt med på. Vi har også fått litt sånn der snakk om en potensiell utvidelse av Elden Ring-universet. Dette kommer litt inn på i spoilercasten også, men From Software har jo kjøpt tilbake lisensen til Elden Ring, og en av de grunnene til at de kunne ha gjort det er jo å lage en oppfølger selvfølgelig, som de eier selv. Men det kan også være at de snuser på utvidelse av Elden Ring inn i andre medier, type tv-serie eller film. Miyazaki har uttalt seg og sagt at han gjerne gjør det, hvis det er det riktige prosjektet og de riktige folka som står bak. Og George R. Martin, helt uoppfordret i sin egen blogg, kommenterer da, «Oh, and about those rumors, you may have heard about a feature film or television series based on Elden Ring. I have nothing to say. Not a word. Nope. Not a thing. I know nothing. You never heard a peep from me. Mum, mum, mum. What rumor?» Så ingen har spurt han, men han kommenterer det. Ja, han kommenterer det uoppfordret. Det er gøy. Jeg har aldri stjert noen ting, så det var ingen som spurte meg. Det er litt, sånn, nei, ja, det er litt merkelig å si det uoppfordret. Jeg tror det var noen som feis, men det var ikke meg. Nei. Men hva har vi mest lyst til å se? For jeg har tenkt litt på det, og jeg tror at det å se for seg en litt sånn der... Og så litt sånn hylles da, til Berserk-streken, animasjonsserie, kunne vært ganske fett. Jeg tenker i hvert fall handlingsmessig, så vil jeg at det skal være før The Shattering. Ja. Jeg vil ha mer lore før The Shattering. Eneste jeg er litt redd for er om, nå må du bare arrestere meg om jeg bruker det ordet her feil,
Men jeg tror det er riktig. Og at de klarer å beholde den... Jeg gleder meg, jeg gleder meg. Hva er ordet? Hvilket ord er det? Ja. Om de klarer å beholde den esoteriske atmosfæren som er i Elden Ring i det mediet. Ja, jeg tror det bruker det riktig. Ja, ja. Ja, det, men det er et godt spørsmål. Ja, fordi også når du skal bare sitte og se på, liksom, så stiller du litt andre krav til narrativet. Ja. Det gjør det. Det, gjør det. Jeg tror det er nødt til å fortelle det mer rett ut. Ja. Men det blir jo litt rart da, å se liksom Marika eller noen av de stoppe kjøkkenet for å lage middag. Liksom. Det, ja. Ja, de behøver, ja, men jeg... du behøver ikke å ha slice of life-serien. Nei, det, derfor jeg også har lyst til å ha en historie før The Shattering. Jeg tror en sånn House of the Dragon-type tv-serie er veien å gå. Mm. Med live-action skuespillere. Mm. Oi, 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 oi. Jeg tror det, altså. Men at det da er jo mer... Det er jo mindre fantasy, fordi alt det ferdige har skjedd nå. De har ikke blitt liksom monster og sånn ennå, disse folka. Men de blir jo det etter hvert. Mm. Og det å se den transformasjonen, da trenger du mye budsjett ja. I en tv-serie, men jeg håper jo de får til det da. Det å vise... Det hadde vært ja. Veldig kult. Det å vise Leindell i sin storhetstid, liksom, det er... Der snakker vi mye penger, altså. Ja, du kan ikke bare filme i Spania da. Nei. Jeg tipper at myndighetene i New Zealand sitter og bare koser seg og tenker på alle pengene de kommer til å tjene når de skal dit for å filme dette her. Jeg så et videoessay av Lindsay Ellis om Hobbit-filmene. At de egentlig var krise for New Zealand. Åja. Oh, fordi? Dette burde jeg huske bedre. Men et eller annet med innspillingen at ting gikk ikke som planlagt, og det ble en skikkelig byrde på New Zealand som... Ja. Jeg skal sjekke opp det for å få litt mer informasjon, men ja. Men ja. Ja, casting da, Carl, siden du skal ha live action, er det Dwayne The Rock Johnson som Radan? Er det Jack Black som... bare sånn kjendis Chris Pratt som Marika? Nei, ja, casting er så vanskelig. Men du har jo Timothy, hva er etternavnet hans? Chalamet. Kunne jo vært en ung Mikkela, kanskje, eller noe sånt. Jeg vet ikke. Det er jo en av de liksom penere figurene. Mm. Men alle de andre er vanskelig, ass. Jenna Ortiz, er det hun heter? Hun som spiller Wednesday? Ja. Ja, som Rani? Ja, Rani hvis hun har rødt hår, fordi hun hadde jo rødt hår i originalt. Ja. Men der er det noe. Jeg vet ikke, vanskelig. Ja. Vanskelig. Vi får komme tilbake til saken. Det får vi gjøre. Men sånn, bare sånn apropos, for jeg ser på House of the Dragon nå. Og han med øyelappen i House of the Dragon. Ja. Det er første gang jeg har tenkt at liksom, de kunne gjort Final Fantasy 7 til en tv-serie. Dette kunne vært Sephiroth, liksom. Han har litt den der Sephiroth-looken. Ja. Jeg må redigere meg selv. Hun heter Ortega. Jenna Ortega, ikke Ortiz. Jenna Ortega var det. Klipp gjerne bort at jeg sier det. Flaut. Nei, det går fint. Nei, jeg sa Frank Castle i sted, så det går bra. Jeg går videre. Mm. Det har kommet en ny beta som er tilgjengelig for alle på Steam, og den heter Game Recording. Ja. Dette er en litt sånn betydelig oppdatering også, fordi det den gjør er jo basically at den har en sånn der DVR-funksjon. Den tar opp, hvis du sier at den kan gjøre det da, tar opp ting hele tiden, og du kan bestemme hvor mye lagringsplassen skal bruke før den begynner å slette ting, og sånt. Det betyr er at du slipper å tenke på opptak. Det har skjedd noe fett, ikke sant? Sorry, men det har skjedd noe fett. Og så kan du bare sette på pause, gå og hente det klippet og lagre det. Ja. Jeg mener Nvidia har en sånn funksjon, har du ikke det? Eller lignende? Jo da, det er Shadowplay på, det, jeg bruker jo det på når jeg spiller. Nå har jeg liksom for vane å ta opp alt, så da står ikke den på, men det er jo bare en enkel innstilling, og så rekorderen, da kan du sette opp det siste minuttet skal alltid lagres, eller 5 minutter, eller 10 minutter, eller halvtime. Det er en veldig fin greie også. Det er det. Jeg skulle ønske du fikk hakket bedre kvalitet på opptak på PlayStation, for eksempel. For da kunne vi brukt det mer aktivt i anmeldelser og sånn. Det er akkurat litt for dårlig kvalitet for det akkurat nå. Ja. Men det brukes til nød, og det hender at for eksempel hvis jeg spiller et spill på PS5, som jeg skal gjøre opptak av, og har glemt å trykke på record i det vinduet,
så vet jeg, da kan jeg ta den siste halvtimen, opp til den siste halvtimen, kan jeg lagre som video. Ja. Det er en veldig fin ting også. Alt opptak jeg har i VR-videoene mine er rett fra PlayStation, faktisk. Mm. Ser helt ok ut. Men hvis du vil ta del i betaen, så er det egentlig bare å gå inn på innstillingene på Steam, velge beta og søke opp Game Recording, og aktivere den, så er du med. Mm. Og så siste nye sak, den her synes jeg er veldig morsom. Men i 1983 så ble jo Nintendo saksøkt av Universal på grunn av navnet Donkey Kong. Og de mente jo det var for likt King Kong. Ja. Det, av en eller annen grunn, jeg vet ikke hvorfor de tenkte det. Nei, og det ekstra morsomme med den saken er jo at de eide jo ikke rettighetene til King Kong. Nei, ok. På det tidspunktet, så det var jo liksom, det var en ikke-sak fra starten. Ja, de tappte jo rettsaken, og nå er de bestevenner og har theme parks sammen og sånne ting, så det var en midlertidig greie. Men det, i de nye åpna da, rettsdokumentene, så kom det jo fram at Nintendo hadde en liste med andre navn de hadde vurdert på Donkey Kong, ja. Før det endte opp med Donkey Kong. Og for å ta det morsomste til slutt da, men de vurderte Funny Kong, Kong the Kong, Jack Kong, Bill Kong, Steel Kong, Giant Kong, Big Kong, Kong Down, Mr. Kong, Custom Kong, Kong Chase, Kong Boy, Kong Man, Kong Fighter, Wild Kong, Rookie Kong, Kong Holiday og alt. Mm. Og hold dere fast, Donkey Kong kunne ha hett Kong Dong. Det hadde vært en fin verden å leve i. Ikke sant? Ja. Men var det ikke Kong som var problemet, på en måte? Ja, altså, det var mer en sånn der full disclosure-type ting de måtte levere i forbindelse med rettssaken. Så, ja, sånn er, sånn er. Hvordan kom de fram til navnet, ikke sant? Ja, riktig. Men hvorfor landet de på Donkey Kong? Det også er litt rart. Ja, det er litt rart. Hvorfor Esel Kong, liksom? Jeg sier det. Ok. Det minner meg... Kanskje for å fjerne seg fra ape. Det minnte meg litt om fra når jeg husker når jeg var liten, og kompisen min, han hadde Donkey Kong på Game Boy, og så ringte han moren sin for å spørre, de skulle prøve å finne ut hvor spillet lå, og så drev hun og gikk gjennom spillet hans, og hun bare, ja, så er det spillet som heter Honky Donkey, et eller annet. Husker vi lo godt av det. Ja, det kunne han sett. Ja, Honky Donkey. Altså, det er jo like bra som noen av de navnene der. Mm. Nei, men Kong Dong, altså tenk da om han hadde blitt hetende Kong Dong. Ja, det er jo, jeg håper jo, jeg vet ikke hva som skjer i Venom 3-filmen, men det er jo en skurk i Venom-universet, eller Spider-Man-universet, som heter Knull. Ja. Og det jeg håper han kommer på i film, altså. Bare så vi den kan... Den første teaser-traileren de viser den, så står det bare Knull is coming. Ja, i hvit dryppende skrift. Quiz er her, den kommer nå, alle blir med, ja, store og små. Jeg har forberedt en liten quiz denne uka i anledning Games Done Quick, som foregår as we speak. Vi er midt i årets, eller det foregår to ganger i året, dette er sommerens Summer Games Done Quick, som har holdt på nå i 4 dager. Jeg har ikke fått sett noen av de runsa enda. Jeg gleder meg til å gå tilbake og plukke opp noen fette woods. Jeg har sett noen av de. Jeg så på Alan Wake 2 blant annet, hvor de brøt ut i dans midt i den ene delen av spillet, som kult. Er logisk at man gjør det. Mm-hmm. Ja. Jeg har også sett et Hollow Knight Race, som var i natt, og der det var så jevnt. Og det var dritspennende å se på. Mm. Så mye gøy. Men... Dette er en quiz om speedrun-rekorder. Oh ja, hvor dere skal gjette hvor dere skal gjette tider. Og den som er nærmest får poeng. Ok. Så ikke sant, nå risikerer vi ikke at vi får 0 poeng, for nå får dere poeng uansett. En av oss får poeng. En av dere får poeng uansett. Så en som blir glad hver gang. Kan vi svare annen hver gang da, kanskje? Så først. Ja, det kan dere gjøre. Da begynner vi med Mario 64. 120 stjerner, altså 100% av Mario 64. Hva er rekorden på 120 stjerner i Mario 64? Uh, 13 minutter. Alle stjernene? Det er ganske mye.
Ja, for jeg har sett speedruns som er bare speedruns, men da glitcher de mye gjennom vegger og alt som er. Og det gjør de sikkert på den her også, men du må fortsatt plukke opp alle stjerne da. Så har du den animasjonen hver gang du plukker opp en stjerne, som tar litt tid. Jeg går litt høyere, jeg går 18 minutter. Oi. Da er det poengen til Andreas, men dere er ganske langt unna. Åja. Det er faktisk 1 time og 36 minutter. Åja. Okay. Så det tar fortsatt ganske lang tid å plukke opp alle stjernene. Det gjør det da. Men Animal Well til rulleteksten. Oi, jeg har ikke spilt Animal Well enda, så her har jeg liksom null konsept. Her er det mulig å... Det er det mulig å gjøre ganske fort. Greit. Mm. Det er deg først nå, Andreas. Åh, her har jeg liksom ikke noe referansepunkt. Jeg trodde jeg hadde referansepunkt på Mario, og har bomma fullstendig, så... jeg sier... Var det bare å komme gjennom spillet? Ja. Ja. 3 minutter. 3 minutter og 1 sekund. Oi, dere er veldig ambisiøse, ass. Men Rune Stein, jeg tror det er rundt 30. Jeg tipper det. Svaret mitt er 4 minutter. Okay. Men jeg tror det er sånn rundt 35 minutter. Det er 13 minutter og 10 sekunder. Nettopp. Men likevel poeng til Rune da, du sniper han. Portal glitchless. Altså ikke lov å glitche gjennom vegger. Oi. For du kan runde Portal på bare noen sekunder hvis du glitcher det. Ja. Mm. Nei, for det er jo et spill som det er normalt, liksom, hvis du bare spiller det normalt og skal finne ut av puzzles og sånt, at det tar det cirka 2-3 timer. Eller er det litt mer, kanskje? Det er litt mer hvis du ikke har spilt det før. Ja. Men hvis du vet nøyaktig hva du skal gjøre, så går de rommene her ganske fort. Så jeg vil tippe 15 minutter. Sier jeg 12 minutter. Nå er dere veldig nærme begge to, men det er poeng til Rune, det er 14 minutter og 23 sekunder. Så du var bare et halvt minutt feil. Det er veldig bra. Det var nærme. Celeste til rulletekst. Oi, ja, den er spennende. Åh, da er du god, ass. Ja, folk er helt ville. Hvis du skal se et speedrun, se Celeste. Ja, for det er nok... Jeg har sett Frida spillene og er vilt imponert av bare det. Mm. Det er deg først, Andreas. Åh, jeg har ikke rundet det, så jeg vet ikke hva playtimeen på det er. Jeg glemte å føre poeng, ja. Du har 2 poeng. Ja, og Andreas har rett. Ja. Nei, ja. Jeg går for 15. 15 minutter går jeg for. Mm. Jeg tror nok det tar lengre tid enn det. Jeg 24 minutter. Fy fader. Rune var på ballen. Det er 24 minutter og 58 sekunder. Oi, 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 oi. Jeg er jo sjanseløs. Mannen er alt for god. Da er du i zonen. Vi skal videre til The Last of Us Grounded Glitchless. Åja. Og den er spennende. Så høyeste vanskelighetsgrad i The Last of Us. Ja. Da er det meg først. Ja. 2 timer. Da går jeg for 90 minutter. Da blir det enda et poeng til Rune Hansson. Det er 2 timer og 47 minutter. Så det er nesten 3 timer, men ja. 2.47. Ja. Bloodborne, alle bosser, glitchless. Wow. Hva tror du? Du har ikke spilt det selv, det er jo det du skal spille på stream for oss. Ja, det er sant. Er det jeg som er først nå, eller er det du som er først? Det er du som er først, Andreas. Ja, ja, jeg vet jo at i FromSoft-spill så klarer folk i hvert fall å lage builds hvor de mer eller mindre one-shotte bosser. Og hvis jeg skal sammenligne med Dark Souls 3, kanskje? Jeg vet ikke. Det tok... Jeg sier... 90 minutter her også, ja. Åh, skal vi se. Fordi det er der jeg ville tippa rundt det lå. Men jeg tror det er litt kortere. Jeg tror det er, si 8 minutter da.
Nå er du god, Rune. Det er 70 minutter. Nei, ja. 70 minutter. Breath of the Wild. All shrines. Det vil si 120 shrines. Nesten 100% av spillet. Wow. Det er et maraton, ass. Det er et maraton. Jeg... 3,5 timer. Da sier jeg 4. Da blir det poeng til Andreas. Det er 4 timer og 8 minutter. Ja. Og så den siste jeg har. Doom 2016. Any percent. Så det vil si du kan gjøre hva som helst for å komme til mål. Oh, wow. Wow. For der vet jeg ikke hva de gjør. Jeg har ikke sett et Doom 2016 speedrun. Men da tipper jeg at det er noe crazy bananas ting som gjør at de kan skippe mye og sånt. Kanskje. Mm. Hva tror du, Andreas? Er det meg, er ikke deg først? Jo, først. Nå tror jeg det er deg først. Ja. At det er meg først? Nei, Andreas først. Å, ja, det er meg først. 1,5 minutt. Oi. Nei, 15. Da ble det enda et poeng til Rune. Det er 16 minutter og 43 sekunder. Det er ikke jeg nærmere var. Hvordan nærmere jeg var? Ja, jeg er imponert, altså. Det er her... Her var du i zonen. Da ble det seier til Rune. Og ikke minst, ikke minst seier til alle speedrunnerne som er skummelt gode i spill. Ja. Dette gleder jeg meg til. Alle de du listet opp her nå har jeg lyst til å se. Mm. Det ligger vel, jeg tror, kriteriet for å få de listet opp på speedrun.com. Det er vel at du har videobevis, så du kan gå inn og se alle de her. Mm. Jeg husker hvor mindblown jeg ble når jeg så liksom den første speedrun-videoen som gikk viralt, og det er vel Quake 1. Ja, det kan hende hvis ikke det er Mario 3. Nei, kanskje det, Quake var før. Det kan hende Mario 3. Det er en av de første i hvert fall. Men den også var jo helt, altså... Jeg skjønner ikke hva som skjer engang. Han kaster ut granater og spretter oppover. Altså, han ser jo ikke den retningen han skal engang. Og det er... Ja. Det er noen spill som er helt sånn hypnotiske å se i speedruns. Men Celeste er et av de, så det anbefaler veldig det. Ja. Jeg tror den første som jeg ble sånn der... Sånn med glitcher da. Hvor jeg var sånn... Hæ? Var Half-Life 2, tror jeg, var det første jeg så som var sånn. Mm. Hvor det gikk gjennom vegger og skippet hele svære områder. Og, ja, liker, det var ganske morsomt. Jeg liker litt de seriene på YouTube hvor spillutviklerne ser på speedruns av spillene sine. Og så ser du ser de får fysisk vondt og bare, ja, alt det kule som bare... Ja, ja. Men også liksom, du må jo exploite alle tingene de ikke har gjort riktig på en måte. Eller ja. Altså, snarveiene de har tatt da. Ja. Så det er jo en show, det er jo en showcase av koding som kunne vært bedre, på en måte. Ja, så speedrun-rekorden for Elden Ring med glitcher er vel 1 minutt og 14 sekunder. Ja, det er noe sånt. Ja, det var... Warper til siste boss, eller hva det? Mm. Jeg mener, jeg husker å ha sett den. Det var litt derfor jeg svarte så kort på Doom. Hva er dines best? Hvordan fredag sist har Carl egentlig sånn? Ukens spørsmål. Vi begynner med et spørsmål fra Elfuego på Discord. Du har det oppe, Rune. Jeg har det, og vil bare benytte anledning til å plugge Discord-serveren vår. Det er et hyggelig sted å være. Masse bra folk og mange fine kanaler og det er det. Det spennende er det. Diskusjoner. Mm. Mm. Men spørsmålet er i hvert fall, ofte blir Assassin's Creed-serien brukt som eksempel på en litt utdatert design-filosofi når det gjelder store åpne spillverdener. Du har et kart fullt av ikoner og en pil som alltid forteller deg hvor ditt neste mål ligger. Men helt siden Origins kom ut i 2017 har spillene også hatt en egen modus hvor alt dette skrus av. I denne modusen får du beskrevet hvor du skal gå, og så må du følge kompassnålen eller navigere etter landemerker og severdigheter. Ganske likt slik det fungerer i eksempelvis Elden Ring eller Breath of the Wild, som gjerne hylles for denne fremgangsmåten. Dette handler litt om det samme som diskusjonen rundt justerbar vanskelighetsgrad i Soulsborne-spill. Mange er skeptiske til dette, rett og slett fordi de føler at de ikke kommer til å klare å la være å skru ned vanskelighetsgraden når de butter imot. Mange ønsker seg frihet og utfordringer i spillene sine, men når vi blir presentert med valgmuligheter, så går tilsynelatende veldig mange av oss for det enkle og strømlinjeformede. Hva sier dette om folk egentlig? Nei, det er, jeg synes spørsmålet er godt formulert. Ja, det er, jeg liker slutten på det, at det liksom, hva sier du om folk? For det er litt av nettopp. Essensen i det. Ja, fordi hver gang vi snakker om dette, så har jeg vært nøye med å påpeke at du kan spille Assassin's Creed i tre nyeste i Adventure Mode. Mhm.
Og jeg husker jo at det har vært mye prat om det, hvor folk har liksom vært veldig iherdige på at det skal de gjøre, og at det øker opplevelsen. Og det er jeg helt enig i. Men jeg er en av de som da velger å la være, når jeg vet at spillet kan korte ned spilltiden, er vel egentlig det som er hovedargumentet. At, at jeg vet at hvis jeg får disse ikonene på kartet, hvis jeg får litt mer hjelp i hvor jeg skal gå og sånt, så snakker vi kanskje en 30-40% kortere spilltid for å komme gjennom, egentlig. Mm. Det er jo også et spilldesignspørsmål da, oppi det her, med at et spill som ikke har en haug med ikoner på kartet, må kompensere med bedre områdedesign. Mm. Og det er det Breath of the Wild og Elden Ring og Tears of the Kingdom gjør så bra, synes jeg. Mm. At de er bygd for at du ikke skal trenge de punktene på kartet. At du skal, du skal kunne, blikket ditt skal kunne dras mot spennende ting hele tiden. Ja. Og det hjelper jo da at du har store åpne områder hvor verden er litt tom imellom de spennende stedene. Ja, du ser jo disse slottene, og du ser, du, ikke sant? Det, mm. Ja, jeg har prøvd den adventure-moden på Assassin's Creed og gitt opp. Okay. Jeg er en av de. Og det er ikke nødvendigvis fordi jeg vil, altså, ender opp med Path of Least Resistance, men det er som Carl sier, at hadde mappet vært bedre designet med mer interessante ting og avstikker og finne underveis på vei til det punktet jeg skal til, så tror jeg ikke jeg hadde endt opp med å skru på ikonene. Jeg tror det rett og slett er fordi at Assassin's Creed-verdenene er ikke like godt designet. Et godt eksempel der er jo i Valhalla, hvor du har disse her sidehistoriene som dukker opp som sånne blå ikoner på kartet. Men de liker jeg bedre igjen enn de der myldre som var før. Ja. Jo da, jeg er enig i det, men poenget mitt er at for å finne de sidehistoriene på de kartene i Valhalla, så måtte du egentlig bare ha lagd en grid for kartet, og så måtte du ridde sånn zigzag gjennom for å bare sørge for at du dekker hele kartet, ikke sant? Mhm. Det er sånn du måtte ha spilt det da, og det har jo sin verdi det også selvfølgelig, hvis du bare finner den på egen hånd, men det er det jeg mener litt med sånn tidkrevende og sånne ting da. Ja. Så vil jeg si at det som både Valhalla og Odyssey og Origins var flinke på, var at mange av disse tingene som du fant da, når du fulgte disse ikonene på kartet, var spennende, gode sidehistorier og cool armor og ting som opplevdes som meningsfylt. Det var ikke bare fyll, selv om det var en del av det også. Så, men sånn som for eksempel når det er i Norge, og du ser et sånn ikon helt oppe på toppen av fjellet, så får du en kjempefin liten sånn sidehistorie om hvem den personen er, og hvorfor den er der, og hva du skal hjelpe deg med, og sånne ting. Mm. Du kan jo finne Ole Brom i England. Ja, nettopp. Mm. Så da er det et litt sånn mindre problem for meg. Ja. Ja. Ja, jeg vet ikke. Jeg tror ikke vi er helt enige når det gjelder sideinnhold i Assassin's Creed og hvor givende det er. Der tror jeg vi er litt uenige. Men nei, for jeg er veldig sånn, jeg har finnet ut at jeg liker å ha utfordring når jeg spiller, for den mestringsfølelsen det gir meg er såpass givende. Mm-hmm. Så du var inne på det, Carl, men det er jo den tingen som vi gjerne da hyller, Elden Ring og Breath of the Wild og Tears of the Kingdom for, er jo den der at du blir dratt mot et sted, altså du utforsker et sted, og finner noe fett, nesten hver gang. Ja, og det føles som det er du som fant det. Nettopp. Så når den muligheten ikke er der da, til at det kommer opp et ikon om at der er Millicent, og nå har hun flyttet seg dit, og sånne ting, så du må jo finne disse NPC-ene, og du må, ikke sant? Så føles det mer givende. Jeg får mer igjen for det, alt i alt. Ja. Men det er nok mye fordi jeg vet at den muligheten ikke ligger der. Og jeg tror, jeg frykter, at jeg nok hadde skrudd på litt hjelpemidler i Elden Ring, hvis det hadde vært mulig. Det jeg hadde skrudd på i Elden Ring, hvis det var mulig, var questlog. Det hadde jeg 100% skrudd på. Det hadde nok jeg også potensielt skrudd på. Ja. Men jeg tror det der med hva det sier om folk, for å gå litt tilbake til det, jeg tror det er et litt viktig element, at noen ganger så må vi mennesker tvinges litt til en good time, på en måte. Vi må noen
hjelpemidler må ikke være der for at vi skal få en bedre opplevelse. For hadde de vært der, så hadde vi valgt de og fått en mindre givende opplevelse, selv om vi kanskje ikke hadde skjønt det på forhånd. Ja, dette er så, god. Ja. Ja, så det er en litt sånn psykologisk ting i det. Jeg tror noen ganger så bare vet vi ikke helt hva vi trenger eller vil. Nei, det er som du sier, det er jo, kan jo overføres til andre aspekter i livet, det der å gå ut av komfortzonen og gjøre noe du i utgangspunktet ser på som krevende, og så blir du belønnet for å gjøre det, men du har ikke lyst til å begynne å gjøre det. Nei, sant. Det litt som første gang jeg spilte Final Fantasy VII Remake, så sleit jeg litt med kampsystemet, fordi jeg ikke hadde tatt meg tid til å lære det ordentlig. Og jeg kom meg gjennom på normal og bare, ok, jeg vet ikke helt hva jeg synes om combaten, men det funket liksom. Og så spilte jeg det igjen på hard, hvor de tar fra deg en del muligheter. Sånn som items får du ikke lov å bruke, så du må være mye mer konsekvent med hvordan du bruker magic og sånne ting. Og plutselig da, så var det sånn, dette kampsystemet er jo dritbra. Når jeg faktisk bruker det som det er ment, så er det kanskje det beste kampsystemet i hele serien. Og når jeg da kom til Rebirth og fikk det samme kampsystemet som var enda bedre igjen, så var det bare sånn, dette er amazing. Dette er dritgøy. Så noen ganger så trenger du litt motgang for å på en måte se muligheten i et system. Da. Ja. Ja, nei, jeg tror vi mennesker er, når vi blir presentert muligheten til minste motstandsvei, så er det nok mange av oss som velger å ta den. Det må jo selvfølgelig være... Man må jo gjøre det innenfor rimelighetens grenser også. Du behøver ikke gjøre alle ting i livet ditt vanskeligere enn det trenger å være. Men når det gjelder underholdning og å få mestringsfølelse, så synes jeg man... tror jeg det er en god idé å pushe seg litt til å få litt ekstra utfordring. Man pleier å få mer igjen for det, men det er jo min filosofi på det. Da. Jeg vet jo at noen spiller bare kun for å koble av, ikke sant? Og da er ikke nødvendigvis det... veien å gå. Nei, kanskje det letteste eksempelet er Minecraft på survival mode versus creative mode. Ja. Fordi hvis du hopper inn i Minecraft på creative, så kan du bygge hva du vil, og da kan du bygge kule ting liksom, men det betyr jo 100 ganger mer hvis du har bygd det i survival. Hvis du har finnet alle blokkene, du har vært på eventyr, kommet tilbake med diamant, ikke sant? Det er jo da det betyr noe. Så det er litt det prinsippet der, kanskje. Et annet godt eksempel som jeg kom på der er Doom Eternal, når jeg spilte det på sånn medium-ish. For i Doom Eternal er det jo veldig sånn at du går tom for ammo med en gang, og du må sette fyr på folk for å få armor, og du må ta sånne executions for å få igjen HP, og du må ta fra motorsaga for å få igjen ammo. Og når du spiller på lett vanskelighetsgrad, så er det veldig sånn, det er så mas å drive og bytte på ting hele tiden, og det her er jo bare slitsomt. Men når du spiller det på høyere vanskelighetsgrad, og det er helt nødvendig på en måte, så føles det så mye bedre. Rett og slett. Da føles det da blir det taktisk det, i mye større grad. Da skinner det spillet. Ser du den? Jo. Jeg tror vanskelighetsgrad er utrolig vanskelig å balansere i spill. Ja. Det må være så teknisk vanskelig, og skulle tilpasse seg til så mange forskjellige typer spillere og ferdighetsnivåer og i det hele tatt. De som sitter og tester det er jo folk som lager det og kan spille inn og ut. Ikke sant? Ja. Så du må jo ha folk fra utsida til å komme inn og teste. Kan jeg ta et spørsmål fra Daniel Skarnes? Ja. Som skriver, hei, jeg går aldri tilbake og spiller spill jeg har rundet. Parenthes, mest på grunn av backlog og tid. Jeg rundet Cyberpunk i juni 2022. Jeg lurte på om jeg bør begynne helt på nytt, eller om jeg kan hoppe rett inn i Phantom Liberty nå. Og jeg vil jo anbefale å begynne på nytt. Og det er fordi de har reworket hele skilltreet og lagt inn masse balanseringsting og nye greier. Som gjør det at å lage en bild i det spillet nå er noe helt annet enn det var i 2022. Ja. Og jeg tror du får mer igjen for å da ta med en sann type character inn i Phantom Liberty enn du har laget selv. Fordi hvis du går inn, du kan starte rett på Phantom Liberty, og da får du blir tildelt en character med x antall statpoeng og en predefinert bild da, som du kan bygge videre fra. Morsommere å gå inn med din egen også, det synes jeg. Ja. Jeg er jo litt
sånn som på samme måte, at det veldig sjelden jeg spiller ting på nytt. For hvis jeg vet så noenlunde hvor historien skal gå, så sliter jeg litt med å investere meg nok. Og så jeg veldig sånn type person som liker å få nye ting hele tiden. Så jeg startet rett på Phantom Liberty av den grunnen. Men det var noe som manglet. Jeg klarte ikke å bli helt engasjert selv om jeg syntes det var bra. Så jeg endte opp med å starte på nytt, og når jeg da kom til Phantom Liberty, så ga det meg mye mer. Det er noe med å ha den konteksten rundt og bygge opp karakteren din, som du sier, som bare gir det mye mer. Så jeg anbefaler også å gjøre det. Ja, fordi hele den delscenen, Phantom Liberty, er jo bygd rundt grunnhistorien til hele spillet. Det at vi har denne her tingen som gjør at hun eller han skal dø, og Phantom Liberty presenterer en potensiell redning for henne. Mm. Så det at du har på en måte gått gjennom den prosessen med at hun finner ut at ja, dette kommer til å skje, hvordan skal vi løse det? Og så tar du en sånn omvei inn i Phantom Liberty, som integreres da hele opplevelsen på en veldig, veldig stilig måte. Ja, for selv om du husker det, så vil ikke den konteksten være like effektfull. Du føler ikke like mye på kroppen. Gjør ikke det. Alright, skal jeg ta et spørsmål her, jeg også? Mm-hmm. Det er fra Noah Stø Pedersen på Patreon. Hva var deres inngang til spillverden, og hvorfor fenget den så veldig for dere? Jeg har på en måte flere svar på det, fordi jeg ble jo superhekta på Pong og sånt, men så gikk det jo ganske lang tid etter det før jeg liksom skaffet mitt eget spill. Jeg sto en hel ferie på Kypros og spilte Pac-Man på arkademaskinen ved svømmebassenget der. Og så gikk det en ganske lang tid etter det også. Så det som egentlig var min sånn første dette er noe jeg kunne tenke meg å bruke sjukt mye tid på, Space Quest 3. Hvor da var jeg veldig glad i å lese bøker, og også science fiction bøker. Og så kom det en PC i hus med en liten stabel med sånne flate disketter, hvor det var Space Quest, King's Quest og Police Quest. Og jeg prøvde først Police Quest, for det synes jeg virket kult. Det synes jeg var litt for vanskelig. King's Quest forstod jeg ingenting av, men Space Quest, der ble jeg umiddelbart fanget av historien at jeg var ute og besøkte andre planeter og sånt, og det var fett. Sierra og Point & Click Adventure, hele den eraen der er ganske, den er god, ass. Ja, rent konkret så er det Space Quest 3 da, ja, som var det spillet jeg spilte. Mm. Det var fett også. De lager fortsatt spill, de Roberto Williams og mannen hennes. Ja. Det er helt vilt at de fortsatt holder på. De er legender. Yes. Ja, for dere, hva var inngangen? Jeg har to svar på det, på en måte. Mm. Første var jo at jeg hadde en onkel i Brio, som jeg tror de hadde en samarbeidsavtale med Sega, så de pushet Sega Mega Drive veldig hardt da den kom. Og da fikk jeg erfare en del via den sponsoravtalen, så det begynte med at jeg satt hos han og spilte en Sega, og så sparte jeg ukelønn og fikk kjøpt til litt vennepris en Mega Drive til å ha hjemme. Og da hadde jeg også tilgang på biblioteket til onkelen min. Han hadde en stue full av liksom Mega Drive kassetter som jeg bare kunne låne og ta meg hjem. Så det var jo the dream for en femåring som var sykt gira på gaming. Men forelskelsen kom med Final Fantasy 9. Ja. På PlayStation. Det var da jeg ble sånn ordentlig. Da skjønte jeg hva spill kunne være, liksom. Mm. Og det, jeg skal vente med å si mer om det, for det kommer litt mer om det i en sommerpodcast om ikke lenge. Men, men det spillet var liksom, det var da engasjementet begynte for alvor. Jeg tror, mitt ble også litt sånn todelt, for jeg begynte jo, vi fikk jo Nintendoen til jul med Super Mario 1. Så det begynte jo på en måte der. Og jeg synes jo det var gøy og sånt, men det var mer sånn, det var ikke sånn at jeg satte høyere enn andre typer hobbyer. Jeg synes fortsatt det var like gøy å sykle, liksom. Så, men jeg tror det må bli Monkey Island for min del, altså, hvor jeg oppdaget bare, wow,
det her er greie liksom. For at der var det liksom en historie som jeg ble ordentlig investert i. Og det er jo mye derfor jeg liker gaming, for at det er et utrolig bra og kult medie å fortelle historier i. Og det, historien i Mario, den er liksom ikke så veldig bra. Så, nei, det er liksom ikke det som er poenget med det spillet. Nei, jeg gråt jo ikke da prinsessa har et anslått. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg synes ikke det var så... Men spesifikt Curse of Monkey Island, det var det jeg spilte først. Og, jeg er klar over at mange mener at det ikke er det beste, men sånn er det. Nei, det var bare, jeg ble helt frelst av det. Humoren og settinga, og ja, følte meg immersed. Rett og slett, på en helt annen måte enn det jeg hadde gjort med spill før. Og det er noe med den der, også det å spille som barn, da blir det nok for mange liksom, altså jeg vet at det er veldig viktig, så for sønnen min for eksempel, det er nok det morsomste han vet. Men den der litt mer voksne, du har blitt litt eldre, anerkjennelsen av spillmediet som kulturuttrykk, hvis den liksom først treffer, så blir jo på en måte forholdet til spill også tar jo et nytt nivå da. Det blir en annen ting. Men jeg, liksom apropos Monkey Island, jeg husker de første spillene jeg spilte som var sånn, som var verdener liksom. Sånn Pokémon på Gameboy til og med var sånn, dette er et univers. Her er byer jeg kan besøke og utforske, og liksom, dette er en levende verden. I mye større grad enn det Mario og Sonic var, liksom. Ja. Så det også var en overgang. Den der, det oppdaget RPGs, og liksom univers som du kunne utforske, da. Ja. Ja, ja, maratonspillene og Wolfenstein 3D var jo det for meg. Ja. Det var den der, det å utforske 3D-verdenen på den måten. Det var en øyeåpner. Ja, det må ha vært mindblowing. Når det på en måte gikk over til 3D-verdenen, for jeg er jo akkurat litt for ung. Det var på en måte vanlig nok når jeg ble introdusert til spill. I hvert fall på PC. Ja, når jeg satt jo der på sånn tidlig 90-tallet og bare frottsa i Wolfenstein og Duke og Doom og Marathon og alle disse her, ikke sant? Og så kom jo etter hvert en reel inn, og ja. det var magisk. Det var altså. Kan vi ta et siste spørsmål? Det kan vi. Runde av på en litt sånn sommerfølelse. Ja, det kan vi gjøre. Kan ta det fra Malikita på Patreon, som lurer på om vi har bestemt oss for hva sommerspillet blir i år, og kanskje dere har en bok eller tv-serie for sommeren også. Ha en god sommer, gutta folkens, og en god sommer til deg også. God sommer. Jeg har, det nevnte jeg på Patreon Q&A-en vår også, men jeg har jo vært på Deichmann og lånt hele den der Silo-trilogien. Ja. Og begynt på den. Må få lest den. Så det er stor stas også. Det er, jeg var litt bekymret for at det skulle være for langt unna det jeg kjente fra før, at disconnecten mellom det universet jeg kjente fra tv-serien og det som ble presentert i boka var litt for stor. Men det var rett inn. Og jeg visste nøyaktig hvem rollefigurene var, og nå har jeg jo fordelen også av å se disse ansiktene til Rebecca Ferguson og alle disse andre når rollefigurene deres dukker opp, ikke sant? Så jeg ser for meg hvordan denne siloen ser ut. Har en veldig, så langt så mener jeg at de har vært veldig flinke til å gjenskape ordene til et visuelt uttrykk. Det har de. Så veldig happy med den serien så langt også. Og på tv-serien så har jeg begynt på The Boys, nye Same. Sesongen. Og så driver jeg fortsatt der frem og tilbake på om jeg skal fornye abonnementet mitt på Max eller ikke, da. For å få sett House of the Dragon sesong 2. Det blir nok, presset fra kona er såpass stort nå, at det blir nok et nytt abonnement der. Ja, det er nok mine to serier det jo. På spill så nevnte jeg det i sted, det er jo Dawn Trail, først og fremst. Jeg skal prøve å få tid til Yakuza 8 nå også. Eller Like a Dragon Infinite Wealth, som det heter. Ja. Ja, det er fortsatt litt på Elden Ring-kjøret der, altså. Jeg gjør jo klar en ny karakter nå, for å gjøre en helt annen bild, noe som jeg, apropos det å komme litt ut av komfortzonen. Så jeg er litt usikker, jeg har jo enten lyst til å kjøre sånn kung fu-bild, eller Sekiro-bild, eller backstab-bild, eller kaste slegge-bild.
Og så det mange sånne builds som jeg bare har testet ut i litt da, ikke sant? Mm. Som ligger der og venter på meg. Det har vært kult å bare ta et helt run med det. Mm. Og så ta den bilden inn i New Game Plus. Ja. Ta Margit og Godric og alle de andre med bare nevne eller et eller annet. Det kommer nok til å bli litt sånn i sommer. Ja, men det er gøy. Jeg skal, nå som jeg har fått, som nevnt tidligere, fått litt sånn palette cleanser i fantasy-bokverden, så skal jeg tilbake til den serien jeg har tatt pause fra. Malazan, Book of the Fallen. Helt amazing bokserie. Men veldig tung. Det er, ja. Det er så mye navn, og det er så mye... altså, det er jo tusen på tusenvis av år med lore. som bare blir nevnt i forbifarta. Og så ja. Må du på en måte piece det sammen selv. Så, men det er veldig givende, men det krever mye. Mm. Så jeg skal gå inn i den igjen nå, fordi den boka jeg har kommet til i serien nå, så hopper de til et helt nytt kontinent med helt nye karakterer. Og oi. Da var det litt tungt å komme i gang. Ja. Serien er så episk. Den er så episk på så stor skala at det er nesten helt ufattelig. Altså bare når spellcasters bruker magi, så åpner de en portal til en type realm hvor de henter ting ut fra for å kaste magi. Og de stedene de henter magi fra er jo verdener. Så det er masse forskjellige verdener i den verden da, som igjen påvirker alt sammen i sin helhet. Og det er bare, ja. Kult. Ja, det er veldig kult. Det er veldig, veldig kult. Anbefales å lese hvis man har lyst på en litt utfordrende leseopplevelse, som er givende. Godt ja, men det er et godt eksempel på det ting vi har snakket om tidligere. Dette er en serie jeg ikke kommer til å lese. Jeg tror du hadde likt den. Minste motstandsvei. Ja, jeg er helt sikker på det. Det var, jeg gikk rundt i mange år, hadde jeg absolutt ikke tenkt å spille Bloodborne. Nei. Så, nei, vi er litt redde for å utfordre oss selv ofte. Mm. Vi er det. Mm. Det som er med den serien er at du må bare godta at du ikke skjønner alt som skjer. Plutselig kommer det et kapittel hvor du ikke skjønner en dritt, og du må bare leve med det. Og så må du bare fortsette. Ja. Mm. Du må ikke henge deg opp i det, rett og slett. For du kommer til å skjønne det etterveis. Kanskje det er tre bøker til du skjønner det, men ja. Mm. Nei, men det er et generelt godt tips, synes jeg, på sånne ting. Fordi du kommer veldig ofte inn i ting etter hvert. Mm. Sånn, den klassiske er sånn her, hver gang vi skal spille et nytt brettspill, så er det den der fasen i starten hvor noen skal forklare reglene. Og du får ikke med deg en dritt. Mm. Men så fort man begynner å spille, så er det sånn, ok, nå skjønner jeg det. Ja. Jeg er veldig sånn, jeg må gjøre det i praksis før jeg klarer å sette det sammen. Når noen sitter og forklarer regler på et brettspill til meg, så er jeg sånn, jeg er så dum, jeg skjønner ingenting. Jeg. Ja, jeg skjønner, jeg er bare sånn, det bare lukker seg en gardin. Du snakker om fem forskjellige konsepter, jeg vet ikke hva noe av det betyr. Liksom. Men i praksis så er det 100 ganger lettere. Yes. Mm. Men ja, skal vi la det være slutten på podcasten? Det er en god idé. Da gjenstår det bare å si at dette har vært en podcast utgitt av Moderne Media. Låten introen og outroen er skrevet av Ole Sonny Klarsen og arrangert og framført av Kyoshu Orchestra. Vignetten er laget av fantastiske Martin Herfjord, som også er nybakt pappa. Gratulerer. Gratulerer. Du finner nesten alt innholdet vårt på youtube.com/levelupnord. Du finner streamene våre, både i opptak og live, på twitch.tv/levelupnord. Der... Det blir snart mer Subnautica. Jeg har måttet prioritere anmeldelser og sommerkontent og sånt, så det er derfor ikke det har vært noe på en stund, men det kommer. Hvis du har lyst og mulighet, så setter vi kjempepris på alle som backer oss på Patreon, som lar oss fortsette som spillredaksjon i Lille Norge. Og der kan du finne oss på patreon.com/levelupnorge og backe oss med så mye eller lite du bare vil og kan. Der er det forskjellige reward tiers, sånn som navn i rulletekst, og $25 så har vi en månedlig livestream, hvor vi svarer på spørsmål, ting som folk lurer på. Og ymse diverse, bakom filmer har vi der, og mye forskjellig. Ja. Så har vi også et community, discord.gg/levelupnorge. Der er masse hyggelige folk, det er gode diskusjoner, masse forskjellige rom for forskjellige interesser. Så join oss gjerne der.
Akkurat nå er det en svær diskusjon her, eller svær og svær, den var der i hvert fall. På om det blir litt mye From Software. Blir det litt mye monitor? Prat om From Software? Vi er jo klare over det, vi hører dere, og vi skal ta hensyn til det. Vi vet det kan bli mye. Så nå prøver vi å avgrense det litt mer, det derfor vi har laget en spoilercast for å få tømt oss litt. Mm-hmm. Og så skal vi prøve å, hva heter det? Ikke rode litt inn, men trekke det litt inn. Ja, men det blir flere Elden Ring streams fra meg da, fremover. Ja. Jeg skal streame litt, jeg har jo laget en sånn ny karakterguide-type ting stream, som jeg skal fortsette, og så skal jeg ta med den også. Jeg tror jeg skal streame det også, at jeg går inn i Shadow of the Erdtree. Ja, vi har også lagt ut en poll om hva som blir Tanya sitt streamespill, og akkurat nå så er det jo Elden Ring som leder, men det er bare noen få prosent bak, så er Shadow of the Crosses. Jeg vil helst se henne spille Shadow of the Colossus, kjenner jeg. Ja, det er sånn, jeg har ikke lyst til å påvirke resultatet for mye, men jeg tror begge de to hadde vært veldig bra. Men jeg er veldig spent på hva som vinner, om det er denne FromSoft-sekten som mange av oss er med i, eller om det er noe annet som vinner. Det er jo en anledning til kanskje å streame noe annet hvis folk vil det. Vi er en FromSoft-redaksjon på godt og vondt. Vi er det, altså. Vi er glad i disse spillene. Over gjennomsnittlig glad i disse spillene. Men sa jeg alle tingene? Var det noe jeg glemte? Webshoppen. levelupnorge.myspreadshop.no. Der finner du masse forskjellige merch. Mm. Jeg så en t-skjorte på nett her om dagen som jeg har litt lyst til å lage eller skaffe. Han hadde en sånn QR-kode på ryggen. Og når man går til den QR-koden, så står bare fuck off. Ja. Den gikk det. Ja, det er fint. Og med det så ønsker vi dere hjertelig god sommer, kan man si det? Hjertelig god sommer. Ja, hvorfor ikke? Ja. Jeg tror man kan si det. God sommer i hvert fall. Med eller uten hjertelig. Så snakkes vi igjen neste uke.